Dere, da klokken passert 6, så vi skal sette kommunestyremøte, og vi starter med opprop. Og da det fra Høyre Konradi og Onarheim. For Selmer møter Malebakken. Bjørnsen, VM, Lindberg. For Holten møter Arstad. Medalen, Jensen, Devan, Kjærulf, Lindgren, Sørensen, Holmen, Espelin, Bendiksen. For Gjelsvik møter Svarstad. Bønhoff, Jerve, Brøndal, Unnhjem Johansen, Moxnes og Breivik. Da det Arbeiderpartiet Riis Rasmussen, Abbas, Utne, Hillestad, Mohammed, Fanghol, Myklebust, og for Jakobsen møter Berger. Så har vi Venstre Tellnes, Meier, Brockmann, Bukker Johansen, Fremskrittspartiet Johansen, Auke, Lorentzen Lunde, Ellingsen, Lerstein, Miljøpartiet De Grønne Bjelke, Røsvik, Knatten, og Sosialistisk Venstreparti Ene, Kristelig Folkeparti Rognum, Senterpartiet Igland og Pensjonistpartiet Sananger. Da setter vi kommunestyret med 47 representanter. Da går vi til godkjenning av innkallingen. Det noen som har bemerkninger til den? Kan vi da godkjenne innkallingen? Det gjør vi. Så det, som dere ser, noen dokumenter lagt ut til representantene. Det et par invitasjoner. Og så det et notat som jeg for så vidt protokollfører under eventuelt. Jeg synes det var greit at dere ble gjort kjent med dette beredskapstilsynet som fylkesmannen har gjort. Og resultatene av det, som for øvrig var hyggelig for oss da, å ikke ha noen avvik der. Så det også et adnotat til saksnummer 108, som gjelder etablering av ny hovedledning for vann og avløp. Dette ligger også elektronisk. Til habilitet så har ikke jeg notert noen som har varslet om det. Så da regner jeg det for å være ivaretatt. Og til eventuelt så det da et par orienteringer, og da blant annet dette faste punktet fra fellesnemnda. Det noen andre som har, ingen som har varslet om noe? Det det ikke. Da går vi i gang med sakskartet. Og vi starter med sak nummer 98, som protokoll fra kommunestyrets møte 4. september. Det bemerkninger til denne? Det det ikke. Da godkjenner vi den. Det gjør vi enstemmig. Og så kommer vi da til sak nummer 99. Det temaplan for inkludering og mangfold. En sak vi ser det har vært jobbet med over lang tid. Vi har en saksordfører som skal legge den frem på vegne av komiteen. Og den stammer tilbake til vedtak om å utarbeide en slik plan fra april 2016. Her det gjort et stort arbeid med et kunnskapsgrunnlag som har fått med seg nasjonale føringer, kommunale føringer, brukerundersøkelser, samtaler og intervjuer. Og så hadde vi jo et tematime for hele kommunestyret 15. mai. Så da vil jeg egentlig bare gi saksordfører Mohammed ordet, så kan han presentere innstillingen. Ordfører, temaplan for inkludering og mangfold har bakgrunn i kommunestyrevedtak våren 2016, hvor det skulle utarbeides en plan for raskere arbeid med inkludering med fokus på flyktninger og innvandrere. Det ble senere fattet et verbalvedtak i handlingsprogrammet, som ba rådmannen legge fram en sak om integrering av Asker, og bakteppet for disse politiske vedtakene blant annet flyktningkrisen i 2015, og et behov for å få helhetlig oversikt over feltet med sikte på at flere skal ut i arbeid i årene som kommer. Oppvekstkomiteen valgte en saksordfører til saken, og det foreligger en innstilling fra flertallet som jeg ønsker å takke for et godt samarbeid med. Kunnskapsgrunnlaget, som en sentral del av planen, innhentet på en bred basis fra ulike virksomheter og fagområder. Samtidig relevante føringer lokalt og nasjonalt hentet inn i planen for å gi et helhetlig bilde av inkluderingsarbeidet med politisk forankring lokalt og Stortinget. Med kunnskapsgrunnlaget, som inneholder tall og statistikk, forskning, føringer og brukerinnspill,
har temaplanen seks satsingsområder som oppvekstkomiteen innstiller kommunestyret på i dag. Disse satsingsområdene retter seg mot kommunale tjenester innenfor arbeid, bosetting, kunnskap, helse og organisering og forvaltning av disse tjenestene. Våre verdier i Asker, åpenhet, troverdighet og gjensidig respekt er viktig støttepunkt for denne temaplanen. Arbeid med inkludering må skje langs flere spor. Det dreier seg om å legge til rette for samfunnsutvikling hvor alle har like muligheter og plikter. De som flytter til oss må legge ned en innsats for å tilpasse seg et nytt land og ny hverdag. Det innebærer at våre nye borgere lærer språket, kommer i arbeid og har kunnskap om samfunnet og følger normer og regler. Parallelt og vel så viktig må næringslivet, lokalsamfunn, privatpersoner sørge for at de nye borgere føler seg inkludert og velkomne og legge til rette for at de kan bidra. Temaplanen legger til grunn at innvandrere flest er en ressurs for samfunnet som ønsker å forsørge seg selv og sin familie og delta i arbeid og samfunnsliv. Dette vektlegger også sentrale myndigheter i sine stortingsmeldinger på feltet. Ordfører, at flere står utenfor arbeid er en utfordring for den enkelte og for samfunnet. Å ha en inntektsbringende jobb bidrar til gode levekår og økonomi. Det gjør at en kan forsørge seg selv og sin familie. Arbeid er dessuten bærebjelken i dagens velferdssamfunn. En viktig målsetting er å øke andelen som er i jobb. Asker kan i dag vise til flere prosjekter som retter seg mot flyktninger og innvandrere. Målet er at flere får varig og relevant tilknytning til arbeidslivet. På grunn av økt bosetting i 2015 og 2016 må flere ut i jobb sammenlignet med tidligere år. Asker har i dag gode erfaringer med integrering av flyktninger og innvandrere i nasjonal målestokk, og det har vi all grunn til å være stolte av. Skal vi lykkes, må vi vektlegge de tiltakene som erfaringsmessig gir gode resultater. Vi må følge opp politisk og legge til rette for samarbeid og samskaping med aktører rundt oss. Vi må kartlegge helsesituasjonen tidlig og vise forståelse for at noen kan komme med traumer og vonde opplevelser. Vi må ta affære på vegne av de guttene og jentene som opplever negativ sosial kontroll og frykt for tvang og tvangsekteskap og vise at her skal alle leve i frihet og ta egne valg. Vi må ha nulltoleranse mot rasisme og religiøs ekstremisme. Vi må ha forståelse for at mange kommer fra land med dårlig eller mangel på statlig styring til et høykostland som Norge med høy tillit til offentlig sektor og forvaltning. Vi må derfor bruke tid på å bygge tillit og broer. Vi trenger ansatte som er trygge i møte med grupper med en annen kulturell bakgrunn. Vi må lytte til deres behov for kompetanse og kompetanseheving. Jeg mener at innstillingen og arbeidet som oppvekstkomiteen har gjort danner grunnlag for dette, og på vegne av komiteen anbefaler jeg kommunestyret å vedta mål og satsingsområder i temaplanen. Og med dette så ønsker jeg dere en god debatt. Takk skal du ha. Da åpner vi for at de som ønsker ordet til saken får muligheten til det. Høyt i været. Skal vi se. Da tror jeg at jeg har notert med de fleste. Jeg starter da med Espelin og deretter Myklebust. Ordfører, nå har jo saksordfører redegjort for denne, eller mye av innholdet i denne planen på en god måte, så jeg skal ikke gå så veldig detaljert til verks. Men jeg har bare lyst til å si at temaplan for integrering og mangfold er et viktig dokument for vår kommune. Og denne planen er viktig av minst to veldig forskjellige årsaker. Hvordan kommunen klarer å integrere innvandrere vil ha stor betydning for kommunens økonomi i årene som kommer. Godt inkluderte innvandrere som bidrar i det norske samfunnet vil kunne bidra til å øke inntektene for kommunen, mens innvandrere som ikke er inkludert og som da ikke bidrar vil kunne bli en livslang utgiftspost. Her er det altså opp til oss og det arbeidet vi legger ned i inkluderingsarbeidet som avgjør mye om innvandrere kommer til å bidra. Men etter min mening er det svært vesentlig å ikke bare se på integreringsspørsmålet som et spørsmål om økonomi. Innvandrere til vår kommune er innbyggere på lik linje med alle andre innbyggere i vår kommune, og vi plikter å gjøre det vi kan for å gi disse et godt liv hos oss.
Planen vi skal vedta i dag er ikke fasiten på alle utfordringer vi står overfor med tanke på innvandring, men det er et godt stykke arbeid som vil hjelpe oss videre i det inkluderingsarbeidet som gjøres i kommunen. Da må jeg jo få lov å legge til, som saksordfører også påpekte, at det gjøres allerede mye godt arbeid i vår kommune. Asker skårer godt på mye, sett opp mot resten av Norge, og det er jo gøy når vårt arbeid trekkes fram som gode eksempler overfor resten av Norge. Vi har hatt plan til behandling ved flere anledninger i komiteen. Vår oppfatning er at dette har blitt et godt dokument, og som saksordfører sa, komiteen anbefaler at planen vedtas slik den nå foreligger. Takk. Takk skal du ha. Da var det Myklebust, og deretter Brochmann. Skal vi se, og så har jeg notert Rognum, jeg har notert Johansen, Knatten, Bergen, Sandanger, Ellingsen og Bønnhoff og Breivik. Er det noen jeg da har oversett? Ja, da noterer jeg meg videre. Ordfører, planen handler om at om å legge til rette for at alle vil få oppleve og delta i fellesskapet og ha like muligheter, like rettigheter, like plikter. Derfor har vi i Arbeiderpartiet kommet med et forslag til nytt punkt nummer 5. Et prøveprosjekt hvor også arbeidsinnvandrere og deres familier tilbys gratis norskopplæring, nettopp for å komme raskere ut i arbeid. Vi vet, og det står i startframlegget, at mange dropper denne norskopplæringen nettopp på hensyn til økonomien. Og det er veldig forståelig når mange av de lever på en inntekt og skal etablere seg i Norge. Vi mener at det er en billig investering, og vi vil få pengene igjen i form av skatteinntekter. Vi foreslår dette av grunn først og fremst for at innvandrere, særlig med kvinner, lettere skal komme seg inn i ordinært arbeid, fremfor å jobbe svart. Det er bare til å ta en runde rundt i dagligvarerbutikken, og så ser du lappene hvor særlig polakker tilbyr tjenester som er svart arbeid. På det andre vil de lettere kunne følge ungene opp på skolen, og vi slipper å bruke penger på tolk. Og på det tredje vil de da komme fortere inn når ungene begynner tidligere barnehage og kan mer norsk når de begynner på skolen. Ordfører, det her er jo et kinderegg. Det er tre ønsker på en gang. Høyre hevder i komiteen at kampen mot svart arbeid ikke har noen ting med temaplanen for inkludering og mannfold å gjøre. Det vi arbeider på de grunnleggende uenige i. Det er nettopp dette integreringen handler om. Om å delta i fellesskapet med like muligheter og like rettigheter og plikter, også i arbeidslivet. For Arbeiderpartiet vil alltid være jobb nummer én og arbeid til alle. Og da snakker vi om ordinært arbeid, som også inkluderer innvandrere. Vi vil ikke ha et todelt arbeidsmarked, der de fleste av oss jobber etter den norske modellen, og en liten del da må klare seg med det de får. Selv NHO ønsker ikke dette. Ja, der kommer en stortingsmelding om integrering til høsten. Det vil alltid komme stortingsmeldinger. Og kommunen-Norge kan ikke sitte og vente på alle stortingsmeldingene. Da kommer vi ingen vei. Den stortingsmeldingen vil ikke bli behandlet før til våren. Og der kommer det ikke inn i statsbudsjettet før i 2020. Det synes ikke vi i Arbeiderpartiet er ambisiøst nok. Vi i Nye Asker vil ligge i front også når det gjelder integrering. Og å få arbeidsinnvandrere kjapt inn i arbeid, i ordinært arbeid, som sagt en billig investering, og vi får skatteinntekter på et tidligere tidspunkt. Takk. Takk skal du ha. Da var det Brochmann og deretter Johansen. Ordfører, jeg synes saksordfører hadde et fint innlegg her oppefra, og jeg er også veldig enig i det komitéleder for oppvekst sa knyttet til denne planen, så jeg skal prøve å si noe litt annet, litt mer knyttet til styring og forvaltning enn selve innholdet i planen.
For nå det jo sånn at vi skal behandle temaplan for inkludering og mangfold her I dag. Og Asker et stadig mer mangfoldig samfunn. Og planen som vi skal behandle, den opplyser jo faktisk at det innbyggere her I kommunen som første- eller andregangs innvandrere fra hele 131 land. Og disse innvandrerne, de skal inkluderes på en bærekraftig måte. Og dette stiller selvsagt store krav til de som kommer, og det stiller store krav til oss som skal ta dem imot. Og en temaplan for inkludering og mangfold, det kan være et veldig godt styringsverktøy I dette arbeidet, av flere årsaker. Det gir en tydelig signaleffekt ut at dette noe vi satser på, samlet. Det viser politisk vilje, og det viser at dette områder vi prioriterer, og det viser hvilke områder vi prioriterer. Det gir dermed også retning, og ikke minst så kan det også være et godt oppslagsverk for de virksomhetene som faktisk skal jobbe med dette ute I kommunen, og gjennom det bidra til å sette de gode intensjonene ut I livet. Og dersom vi skal lykkes med alle disse tingene med en sånn plan, så må den være tilstrekkelig tydelig og gi god retning, og så må den også være tilstrekkelig overordnet til å gi rom for gode tilpasninger og være utformet på en sånn måte at nettopp de ulike virksomhetene som skal jobbe med dette får mulighet til å utforme sin praksis på en faglig best mulig måte innenfor planens rammer. Og dette kan være en utfordrende balansegang. Og ikke minst innenfor et område som mangfold, så dette veldig viktig at det skal være god fleksibilitet. Begrepet mangfold understreker nettopp at dette ikke en homogen gruppe vi forholder oss til. Og det innvandrere her fra 131 land. Og de har ulike behov, de har helt ulike ressurser, og så videre. Målet med planen, som det også fremgår av dokumentene vi har lest, har nettopp vært å utarbeide en overordnet og helhetlig strategiplan for kommunens arbeid. Med fokus på flyktninger og innvandrere, og vi I Venstre synes planen treffer dette målet godt. Og det ikke dermed sagt at det ikke mange gode tiltak, og som eventuelt også kunne vært veldig relevante for dette området, og som veldig relevante for dette området. Men vi mener at vi må holde denne planen på et tilstrekkelig overordnet nivå. Og sånn som planen nå, så den omfattende, den veldig grundig. Det gjort et veldig godt arbeid med kunnskapsgrunnlaget I denne planen. Så vi tror at den kan være et godt oppslagsverk og styringsverktøy for tjenestene. Samtidig for den også lesevennlig, og den lett å finne fram I, og den konkret der den bør være det. Og noe av det aller viktigste som, til slutt, som denne planen bidrar med, det jo at det som helt sentralt for at vi skal komme I mål og lykkes på et område som dette, og som også på stadig flere områder I kommunen, jeg har sett lyset, jeg skal avslutte, det jo at dagens lokalpolitikkutforming, den ikke sektorspesifikk. Og skal vi lykkes med å møte innbyggerne våre, og særlig disse menneskene her, med alle som har kanskje aller størst behov for sammensatt hjelp og støtte, og gi dem gode nok tjenester, så må vi tenke på tvers av de tradisjonelle sektorgrensene. Og det legges det opp til med denne planen, ikke minst gjennom rapportering og styring på ulike elementer. Så I Venstre så ser vi frem til at det etableres gode tverrsektorielle måleindikatorer på dette området, som synliggjør og belønner tverrsektorielt arbeid. Takk. Takk skal du ha. Da var det Johansen, og deretter Knatten. Takk, ordfører. Dette et viktig tema som har stor betydning for hvordan vi utvikler lokalsamfunnet vårt. Og vi som sitter her I denne salen også veldig interessert I dette temaet. Så jeg tror jeg skal starte med å berømme saksordfører. Her har det vært gjort et veldig godt og grundig arbeid. Jeg har også inntrykk av at det har vært en god dialog partiene imellom frem mot endelig fremleggelse, og det tenker jeg at det bærer saken preg av. Det en god sak som vi også føler balanserer veldig godt, og I likhet med foregående taler så jeg også enig I at man adresserer mye av dette her på overordnet nivå, uten å fortape seg I detaljer. Det er veldig bra. Så dukker det opp ting selvfølgelig underveis på talerstolen. Jeg må jo få lov til å bemerke at jeg tror neppe det bidrar til integrering og inkludering og stemple en hel gruppe som svarte arbeidstakere med det formålet å komme hit til Norge og jobbe svart. Og jeg tror I likhet med Høyre I komiteen, som det ble referert fra, ikke har noe som helst med gratis tilbud om språkopplæring å gjøre. Så jeg tror at den type klisjémessige oppfatninger
tror jeg kontraproduktivt I forhold til en sånn plan som vi skal vedta her I kveld. Vi har bare et lite forslag til justering på vedtakssiden. Det endrer ikke noe I forhold til materiell innhold I vedtaket, føler vi, men vi tenker at to av kulepunktene I punkt 2 delvis, for ikke å si helt, overlappende. Første kulepunkt der veldig bra, der det står at Asker en mangfoldig kommune, hvor alle opplever å kunne delta I fellesskapet, og der alle har like muligheter og plikter. Det veldig bra, det bare å applaudere, og det også en ting som bra med denne planen, at det også fokuserer på plikter og hvilket ansvar man selv har for å tilpasse seg et nytt liv I et nytt land og I en kommune som Asker. Men derfor mener også vi at kulepunkt 2 overflødig, for der står det at Asker en kommune hvor innbyggere med innvandrerbakgrunn inkludert I arbeids- og samfunnsliv. Og det veldig bra, men vi mener også at det punktet overflødig når man ser på punkt 1, som mer enn bra nok og balanserer veldig godt. Så vi foreslår da konkret å bare ta ut det punktet. Takk. Takk skal du ha. Da var det Knatten og deretter Rognum. Ja, takk, ordfører. Begynner med å slutte meg til alle gode innlegg rundt kvalitet. Dette en god temaplan, og det alt godt belyst og begrunnet. Og planen gir en god oversikt over arbeidet som gjøres I dag, og peker på utfordringer og muligheter for å lykkes I at alle innvandrere og flyktninger I Asker skal komme I gang med utdanning, komme I jobb og bli deltagende samfunnsborgere. Planen peker på at arbeidet med inkludering og mangfold omfatter flere sektorer, og det derfor svært viktig at det tydelige føringer for tverrsektorielt arbeid, som flere har nevnt. Vi I MDG støtter saksordfører som anbefaler å opprette en stilling som skal følge opp planen og arbeide fremover. Vi vil også understreke betydningen av det grunnleggende synet I temaplanen om at flyktninger og innvandrere ressurser som ønsker å delta og bidra I Asker-samfunnet. Det har vært interessant og lærerikt å lese høringsinnspillene til temaplanen. IMDi påpeker viktigheten av en bevisst rekrutteringspolitikk som et ledd I arbeidet mot diskriminering. Offentlig sektor bør ha en mangfoldig arbeidsstyrke som gjenspeiler befolkningen. Det vil styrke befolkningens tillit til offentlig forvaltning og bidra til bedre tjenester. Vi bør ha en sterkere fokus på barnehage og skole som arena for hverdagsintegrering. Der møtes foreldre og barn på tvers av bakgrunn og kultur, og ansatte kan I stor grad legge til rette for at barn, elever og foreldre kan bli kjent og knytte kontakt. For ikke å si knytte vennskap. Vi skal ikke undervurdere betydningen av å invitere en barnehagevenn eller klassekamerat med hjem, eller ta initiativ til å samles på fritiden en gang iblant. Her kan ansatte ved å være seg bevisst betydningen av hverdagsintegrering være viktige bidragsytere. Jeg liker begrepet hverdagsintegrering. Å delta frivillig arbeid kan bidra til nye nettverk og vennskap og kunnskap og erfaringer med kultur og demokrati. Mulighet til å kunne bidra med sin kompetanse verdifull for alle og skaper tilhørighet. 12. juni I år bestemte vi enstemmig her I kommunestyret at Asker kommune skal søke om medlemskap I ICON og være hjemkommune for en anerkjent kunstner fra et annet land. Dette vil gi en styrke og inspirasjon til vårt lokale kulturliv og internasjonalt arbeid. Fribykunstneren vil delta I Askers introduksjonsprogram for flyktninger over 2 år, og dermed vil fribykunstneren ha 1 år til kunstnerisk virke. Dette betyr at Asker kommune vil kunne ønske en ny fribykunstner velkommen hvert 3. år. Jeg nevner dette fordi ICON-avtalen snart skal signeres dere. Fredag 16. november skal ordføreren signere avtalen I Asker bibliotek. Og dette et åpent, gratis arrangement, hvor vi håper mange kommer. Så vær med og spre dette glade budskapet som en liten, men viktig inkludering og mangfold I Asker. Takk skal du ha. Da var det Rognum, og deretter Rigland. Ordfører, arbeid terapi. Arbeid betyr integrering. Og arbeid også menneskeverd. I Asker så har vi virksomhet som driver arbeidsopplæring, arbeidstrening og aktivitetstilbud
Et relativt nytt tilskudd Fontenehuset. Mennesker med psykiske utfordringer, de trenger vår særlige hjelp til å sette i gang den helbredende prosessen, helbredende aktiviteten, som jo arbeid er. Fontenehuset virkelig en slik virksomhet, og jeg synes de lykkes, og de trenger vår støtte. Etter hvert som helsedirektoratet trapper ned sin støtte, så må kommunen trappe sin opp. Merker også at på besøk i Fontenehuset er det mange med innvandrerbakgrunn, og det er også et godt argument for å støtte den virksomheten. Mennesker med rusutfordring, de trenger også arbeid og arbeidstrening for å bygge opp selvfølelse, selvrespekt, følelsen av å bidra til samfunnet, tjene noen ærlige kroner. Kirkens feltarbeid er en sånn aktør som hjelper mange i gang med den type, med arbeid. De kan være seg, de tas med på havarbeid eller male, flytting og så videre, og de har Lysfabrikken, som er en viktig aktør. Det er så mange kunne nevne, både hva NAV gjør for unge mennesker, hva kommunens egne aktiviteter, Asker produkt, som alle bidrar til integrering og mangfold, til at alle skal få følelsen av lykkes. Men jeg må få lov å nevne Joe Silver, siden vi har lederen her blant oss, som gjør en kjempeinnsats for å aktivisere mennesker med spesielle utfordringer, funksjonshemminger. Så KrF støtter forslaget til vedtak her helhjertet. Takk. Takk skal du ha. Da var det Igland og deretter Sandanger. Ja, takk, ordfører. Denne saken her har jo faktisk sitt utspring i et verbalforslag som Senterpartiet fremmer sammen med Arbeiderpartiet, MDG og SV i forbindelse med behandlingen av handlingsprogrammet for perioden 2016-2019. Det ser ikke helt sånn ut fra innledningen i saken, og det regner jeg med blir justert, fordi at det var på en måte der det startet. Snart 3 år siden så ble det fremmet et sånt vedtak, og det ble også da enstemmig vedtatt. Så fikk vi rådmannens svar til formannskapet i februar, som sa at den ville da legge frem en sak om dette, og vi fikk en egen sak igjen med mandat og så videre i kommunestyret. Jeg forutsetter at på en måte dette blir justert i innledningen til temaplanen, fordi at det er litt, ikke helt i tråd med det som faktisk er vedtaket i kommunens organer når det gjelder denne saken. Inkludering og mangfold dreier seg om å legge til rette for samfunnsutvikling over tid, der alle opplever å delta i fellesskapet. Det som etter Senterpartiets syn er spesielt, ikke minst viktig med den saken her, det er det som planen løfter fram knyttet til språkopplæring. Og det er jo, og vi har fått presentert også tidligere i ulike sammenhenger, eksempler på at ikke det bare er den tradisjonelle opplæringen på skolebenken i forhold til språk og minoriteter i vårt lokalsamfunn, men vel så mye den språkopplæringen som foregår på ulike arbeidsplasser ved at man får praksisplasser og så videre. Og det vil jeg bare løfte fram som et, og hvis den leser tiltakslista som ligger ved saken, så ser en også det at det er allerede veldig mye bra som foregår på det området i dag. Og det er også nye prosjekter på gang. Jeg vil spesielt løfte fram ta Askersjansen, som jo henter sin inspirasjon fra Drammen. Og vi har prosjektet Jobbsjansen, som også er et av de konkrete eksemplene å løfte fram, sett fra vårt ståsted. Så innenfor helse så løftes ikke minst dette med helsesøstre og rådgivere fram som et eget målpunkt, som jeg vil også nevne i forbindelse med denne saken her. Det har jo vært fremme i mange sammenhenger også tidligere, men her er det snakk om kapasiteten til helsesøstrene, og så registrerer jeg jo at også rådmannen i sitt handlingsprogramforslag også peker på videre ut styrking på helsesøstersiden. Men det er også positivt at det trekkes spesielt fram her. Det siste jeg har lyst til å løfte fram, det er det som er kommet inn knyttet til bosetting. Kanskje ikke veldig mye nytt som står under det punktet, selv om det er et nytt punkt inn i sluttfasen av arbeidet med planen.
men det gjentar det som vi sikkert alle husker fra den gangen vi behandlet boligstrategien, hvor også det med bosetting ble understreket. Der løftes på nytt fram en del av de målene som kommunen skal jobbe etter på dette området. Jeg skal ikke repetere de, men jeg tenker det også er viktig at det har kommet inn i denne saken. Jeg vil også benytte anledningen til å takke saksordføreren for et godt arbeid med saken. Selv har jeg dessverre ikke hatt muligheten til å følge saken i mer enn ett av de tre møtene i komiteen som har behandlet saken, men det er gjort et utmerket arbeid likevel. Takk. Takk skal du ha. Da var det Sandanger, og deretter det Vann. Ordfører. Vi må ha en ærlig og åpen debatt om både innvandring og integrering, og ikke minst trenger vi kunnskap om alle nyanser i denne debatten. Vi må aldri glemme at dette handler om mennesker. Nordmenn er rettskaffende og fornuftige folk som inderlig ønsker å hjelpe mennesker i nød og mennesker på flykt. Men vi kjenner samtidig på en uro over at det er så mange utlendinger i Norge som ingen kjenner identiteten til, og vi vet at mange av de som klarer å finne veien hit ikke nødvendigvis er de som mest trenger hjelp, og andre igjen har ikke engang krav på beskyttelse. Dagens innvandrere er ofte økonomiske flyktninger som vil søke lykken i et land som kan gi trygghet og fremtid. Dette kan de ikke stikke under en stol. Men man kan ikke ta for gitt at nye befolkningsgrupper automatisk tilpasser seg normer og regler i det norske samfunnet. Nye befolkningsgrupper er heller ikke homogene, og det kan ta med seg etniske eller religiøse motsetninger fra sine hjemland. Vår nye landsmann bor på en kort flytur fra sitt opprinnelige hjemland, men i Norge møter en helt annen demokratisk samfunnsstruktur. Overgangen til en ny hverdag kan bli tøff, og ikke minst kommer det til å ta tid. Her må vi få frem en konstruktiv debatt om hva som er god integrering. Debatten om hvordan Norge best kan hjelpe så mange som mulig må være ryddig og nødvendig. Integrering er avhengig av at nye landsmenn og kvinner først og fremst lærer seg norsk og utdanner seg, kommer seg i jobb og deltar på ulike arenaer i norsk kultur og samfunnsliv. Vi politikere må også diskutere hvordan Asker kommune skal håndtere de som kommer. Vi må snakke om kostnader og om integrering, om problemer som oppstår og om hvordan vi kan løse dem. Innvandrere som kommer hit til landet må etter hvert bidra til å få seg utdanning, bli produktive borgere som forstår og aksepterer det nye samfunnet de blir en del av. Og det må slutte seg til de grunnleggende norske verdier som bygger opp den norske samfunnsstrukturen. Norske verdier som demokrati, ytringsfrihet, religionsfrihet og enkeltindividets frihet, og ikke minst kvinner har like rettighet som menn. Disse verdier kan vi ikke kompromisse på. Hvis vi tillater framvekst av parallelle samfunn, radikalisering og ekstra mistmiljøer blant våre nye landsmenn og kvinner, står selve eksistensen til vårt eget norske samfunn i fare. Pensionistpartiet slutter seg til saksordførerens forslag til vedtak. Vil avslutte med at temaplanen var god og informativ. Takk. Takk skal du ha. Da var det Devan, og deretter Berger. Og så kan jeg gjengi de jeg har tegnet. Det er Meier, Ellingsen, Bønhoff, Lerstein, Breivik, Holmen. Er det noen jeg da har oversett? Det er det ikke. Vær så god. Takk, ordfører. Mangfold og inkludering er viktig for en kommune som Asker. For vi er og forblir en mangfoldig kommune når 20% av befolkningen har utenlandsk bakgrunn. Og der er det på sin plass at kommunen, i tillegg til frivilligheten, næringsliv og enkeltindividet, også gjør sitt for å bidra til god inkludering. For mangfold og inkludering er ikke bare flåsord som vi slenger av oss når vi sitter i paneldebatter eller i komitémøter, men god inkludering kan jo også oversettes direkte til hyggelige opplevelser på lekeplassen, en god og sikker jobb, et engasjement i samfunnet rundt deg og et godt liv.
Og derfor vil jeg gi honnør til saksordfører og saksbehandler som har laget en god plan som vi stiller oss bak. Når det gjelder forslaget fra Arbeiderpartiet, så diskuterte vi jo et lignende forslag i komiteen, og jeg vil rette takk til Arbeiderpartiet for å rette opp i enkelte uklarheter fra den gang. Men likevel så vil vi ikke i denne omgangen gi støtte til Arbeiderpartiets forslag, ikke fordi vi uenige i intensjonen, men fordi vi mener at dette ikke er rett sted å behandle det på. Og konkret om forslaget, til nytt punkt 5, så opplever vi da fortsatt at forslaget er litt upresist, fordi arbeidsinnvandrere per definisjon allerede har arbeid i det de kommer hit, så det blir litt sånn selvmotsigende at vi skal gi dem språkopplæring med håp om å få dem inn i arbeid når de allerede kommer hit. Så er det jo slik at man kan jo kreve familiegjenforening etter 3 år, og det kan jo være relevant å se på hva vi kan gjøre der, men vi er imidlertid skeptisk til at forslaget går igjennom som det nå har framstått, fordi vi tror det er urealistisk å få på plass et slikt tilbud før skolestart høsten 2019, og da blir det minimalt med nytte når dette bare skal drives frem til kommunesammenslåingen. Og forslaget tar heller ikke inn over seg at det i dag er et lovverk rundt dette, og et lovverk som blant annet skiller på forskjell mellom EØS-borgere og ikke-EØS-borgere, og er også usikre på omfanget og kostnader av dette, og derfor vil Høyre heller se på hva som kan gjøres med språkopplæringen, men da som en egen sak, der vi får en komplett redegjørelse på hva tilbud kommunen har, og hva slags behov det faktisk er der ute. I tillegg så ble det jo hevdet litt av hvert om Høyres standpunkt fra denne talerstolen fra representant Myklebust, og jeg tenker egentlig som så at representanten bør holde seg til å snakke om Arbeiderpartiets standpunkt i fremtiden, for det hadde ikke noe samsvar med sannheten. For sannheten er jo at Høyre tar svært alvorlig svart arbeid og kjemper mot dette på alle fronter. Men svart arbeid er jo ikke bare et lokalt problem, det er et problem vi har i hele landet, og der gjør regjeringen veldig mye godt. Og vi mener da at dette er et nasjonalt problem som vi må ta stilling til der, og det kommer fortsatt heller ikke godt nok frem at svart arbeid er det som vi prøver å adressere i forslaget deres. Takk. Takk skal du ha. Da var det Berger og så Meier. Takk, ordfører. På vegne av Arbeiderpartiet og Senterpartiet og MDG så ønsker vi å henlede oppmerksomheten til de 3 forslagene som ble for så vidt nevnt omtalt noe av forrige taler. Men før det så har jeg lyst til å takke saksordfører for et svært godt arbeid og ikke minst et godt innlegg. Det har vært en del gode innlegg her også på talerstolen. Og alle her i kommunestyret er enige om at vi i dag behandler en veldig viktig temaplan. Hovedutfordringen med temaplan fra Arbeiderpartiets side det er at vi må sikre at de munner ut i konkrete tiltaksformuleringer og treffer behovene. Fra Arbeiderpartiets side og Senterpartiet og MDG så er vi opptatt av at helsesøsterne har en viktig funksjon i arbeidet med forebygging. Det mente vi og foreslo vi i temaplanen vold i nære relasjoner, og vi gjør det også i denne temaplanen. Helsesøsterne har en viktig rolle, og de må sikres nok ressurser slik at de får tid til å være til stede for elevene når de har behov for dem. Det hjelper ikke å bare peke på behovet og snakke om helsesøsterne på en pen og fin måte. Så hvorfor mener vi det? Jo, de spiller en viktig rolle i det forebyggende arbeidet, det har vi allerede nevnt. Helsesøsteren er også til stede på barnas og elevenes premisser, og det gjelder å ha en åpen dør og ikke bare delta i møter, som de selv har gitt oss tilbakemelding om. Andre tilbakemeldinger vi har fått fra helsesøster i kommunen er at det er liten tid til det viktigste arbeidet å være tilgjengelig for elevene og ikke bruke dagene på møtevirksomhet, og de ønsker også å få en respekt for deres metodikk som tar tid. Et eksempel på det er når elevene banker på kontoret og ber om en parasett for vondt i hodet. Det kan det da som tilsynelatende virke ta 10 minutter, så ender det opp med en sak som tar 2,5 år, for det kan være et symptom på seksuelle overgrep eller skilsmisse. Det handler om at det er utrolig viktig at vi politikere har en forståelse for hvordan helsesøsterne jobber, og derav deres metodikk. Enigheten her i denne sal, den skiller på lag på noe så rart som når det passer å fremme forslag om mer ressurser. Vel, vi mener at det passer ganske godt å fremme forslag om mer ressurser, derav et av forslagene. Og la meg konkretisere det. Vi har jevnlig dialog med helsesøsterne i kommunen, noen av de sådan. En av tilbakemeldingene da vi nevnte at vi skulle behandle denne saken i dag, var følgende. Det finnes særskilte utfordringer for ungdommer med innvandrerbakgrunn. Eksempler på dette er liten kunnskap om kropp, fysiske og psykiske språkutfordringer som skaper frustrasjon på skolen og manglende mestringsopplevelser. Mange har opplevd traumer og trenger tett oppfølging på grunn av det. Det er vanskelige familiesituasjoner, sosial kontroll, tvangsekteskap og omskjæring. Stort press og vanskelig å være midt mellom 2 kulturer og eventuelt av foreldre som ikke kjenner den norske kulturen.
mye skam og press å bevare familiens ære. Derfor mener vi ordfører at det passer godt å komme et forslag om mer ressurser til helsesøstrene på akkurat denne saken og i denne temaplanen. Så et annet forslag som Arbeiderpartiet vil fremme i dag, og som står på, sammen med Senterpartiet og MDG. Asker kommune, vi ønsker at Asker kommune skal trappe opp det oppsøkende arbeidet som har startet opp på borgen om familier med minoritetsspråklige foreldre for å informere foreldrene om rettigheter og muligheter når det gjelder å få barnehager. Og det forslaget ønsker vi skal gjelde alle zoner. Og forunderlig nok, ordfører, så fremmer vi dette forslaget fordi vi synes det er ganske bra, men det kommer også, dette forslagets opphav har også sitt opphav fra dagens regjering. Så vet flertallet i denne salen det, og det får kanskje flertall også til å stemme for forslaget. Så oppsummert så mener vi at de tre forslagene vil gjøre temaplanen mer helhetlig og mer treffende på de områdene der den kanskje har størst behov for forbedringer. Takk. Takk skal du ha. Da var det Meier og deretter Ellingsen. Ordfører, Norge har jo tradisjon for både innflytting og utflytting, hvis man ser historisk på det. Og det gir berikelser, og det gir også utfordringer. Og som samfunn, så kan vi jo se, hvis vi ser på det i stort, så har jo Norge som samfunn faktisk vist en evne til å ta tak i mange av de utfordringene som også adresseres, og som saksordfører gjorde rede for, som står i planen. Vi hadde allerede for 15 år siden nasjonale planer knyttet til tvangsekteskap, kjønnslemlestelse og de type ting. Vi har også vist at vi har en evne til å skape gode samfunn sammen når vi lykkes med integreringen. Så vi har både vist at vi kan snakke om de vanskelige tingene, og vi kan jobbe godt med de gode intensjonene og lykkes i fellesskap med det. En veldig styrke ved denne planen er jo at den har så bredt fokus, og det er jo egentlig nøkkelen med å lykkes med et integreringsarbeid, at man klarer å ha et bredt fokus. Det handler om det offentliges rolle, men det handler om frivilligheten, det handler om arbeidslivet, og så videre og så videre. Og det er på en måte når alle disse tingene kan virke konstruktivt i fellesskap, at vi virkelig får et godt resultat. Og sånn sett så er temaplanen veldig grundig og har veldig mange konkrete, flotte punkter å vise til, så det vil jeg gjerne gi honnør for. Når det gjelder forslaget fra FAP om å stryke punkt 2, kulepunkt 2 i punkt 2, så støtter vi ikke det, for det er jo en målformulering, og vi tenker at det er viktig å ha med som en målformulering, fordi det er en av nøklene til et vellykket integreringsarbeid. Og når det gjelder Arbeiderpartiets forslag, så er vi nok av den oppfatning at punkt 3 og 5 er gode forslag. De adresserer viktige momenter og viktige kriterier for å lykkes med et integreringsarbeid, men vi tenker vel at dette også med fordel også kunne tatt opp i et handlingsprogramarbeid. Så i denne omgang så ber vi vel egentlig om det kan omformuleres til vurdere, for på den måten å få det inn i loopen og kunne jobbes videre med. Når det gjelder punkt 4, så føler vi vel litt at det er å slå opp litt åpne dører. Her er vi, ingen er uenig i dette, antar jeg. Og det er vel også for så vidt et budsjettpunkt i så fall, hvis man mener at helsesøstertjenesten konkret skal styrkes, noe vi også gjerne er med og bidrar til å jobbe for. Men det kommer vi ikke til å stemme for i denne omgang. Men som sagt, punkt 3 og 5 synes vi med fordel kunne omformuleres til å vurdere, og da er vi villige til å støtte det. Takk skal du ha. Da lurer jeg på, med den listen jeg nå har, om jeg kan få lov til å sette strek under Ellingsens innlegg, slik at de som da ønsker ordet tegner seg mens han har ordet. Og da har jeg tegnet Ellingsen, Bønhoff, Breivik, Devan, Myklebust, Holmen. Og da gir jeg ordet til Ellingsen. Vær så god. Og etter det er det da Bønhoff. Ok. Ordfører, jeg vil starte med sluttmøte gratulantene av saksordføreren. Den presentasjonen av planen han kom med var veldig god. Og jeg er spesielt glad for at han tok frem problemene med negativ sosial kontroll.
Det lett å være enig i det han sa. Planen gir et godt oversiktsbilde over tingenes tilstand. Det ikke mulig å være uenig i innstillingen. Det like noe som ikke står her, og som burde kanskje vært med. Det jeg savner mest en oversikt over hvilke erfaringer vi har med de enkelte innvandrergrupper. Vi behandler ofte innvandrere som en homogen gruppe, men det enorme forskjell mellom dem. Noen av dem burde vært tatt imot av blomstermykhet når de har kommet til landet. Mange har greid seg uten støtte av noe art, skaffet seg utdannelse og jobb. Noen ender til og med opp i kommunestyret i Asker. Dessverre feil parti, men det får være greit. Fiskeindustrien i Finnmark hadde stoppet helt opp, hadde ikke vært for tamilene, for å nevne et eksempel. Mens andre har ingen intensjon i bidra på noe som helst, og jeg klandrer dem egentlig ikke. Når du får mer utbetalt i stønad fra stat og kommune, enn du vil sitte hjemme netto etter skatt hvis du har jobb, da er svaret enkelt. Vi Asker kan ikke gjøre noe med det. Det er rammevilkårene som er fastsatt av Stortinget som gjør det slik. FRP har nylig mottatt en rapport fra SSB, som viser at sysselsettingsgraden hos grupper av innvandrere er veldig forskjellige. Det sier igjen hvilken grad disse er integrert. For kvinner med pakistansk bakgrunn er det knapt 20% som jobber 30 timer eller mer i uka. For kvinner med somalisk bakgrunn er tallene enda mer nedslående. De ligger på ca. 10%. 10%. SSB har ikke tidligere offentliggjort disse tallene. Uvisst hvilken grunn, så FRP måtte betale for rapporten. Jeg vet ikke hvordan det er i Asker, men håper jeg for at vi trekker snittet oppover. Jeg har alltid sagt at ingen kan integrere andre. Man må integrere seg selv. Vi kan legge forhold til rette for at det skal skje, og det gjør vi virkelig. Vedlegg 3 til planen er en oppramsing av tiltak som eksisterer. Den er på hele 10 sider. Og på side 20 i planen står det at vi i 2017 mottok 193 millioner fra IMDi i forskjellige støtter. Beløpet er enormt, så ingen kan beskylde at vi ikke legger forhold til rette. Likevel er det grupper som velger ikke la oss integrere, det vil si bli en del av vårt samfunn og vår kultur. Og det får stort sett ingen konsekvenser. Igjen, det ikke vår feil. Stortingsflertallet vil det slik. Vi i Asker får gjøre best ut av det innenfor det ramme Stortinget setter. Inntil vi får et annet stortingsflertall som kanskje følger Danmarks eksempel. Der har til og med sosialdemokraterne støttet regjeringens beslutning om ikke å ta imot flere flyktninger i det hele tatt i år og neste år. Grunnet manglende integrering av de som allerede er kommet. Men danskene har jo ikke noe oljefond å ta av, det har vi. Så jeg støtter innstillingen med den endringen som representanten Johansen har fremmet. Takk. Takk skal du ha. Og da har jeg da tegnet og strek satt. Og da er det Bønhoff, Breivik, Devan, Myklebust, Espelin, Bjørnsen, Berger, Holmen, og så skal selvfølgelig saksordfører få lov til å ha ordet helt til slutt. Vær så god. Ordfører, lediggang er roten til alt ondt, er et ordspråk som er velkjent. Men la oss spørre oss selv i hvilken grad alle har like muligheter til å skaffe seg arbeid i hele landet, men også i vår kommune. Vi kjenner til og hører fra tid til annen om personer med toppkvalifikasjoner til jobber som søker utallige jobber, men får ikke anledning til å få jobber. Det har jo til og med vært gjort undersøkelser med samme søknad med ulike avsendere, helnorske og typiske utenlandske. Dette bekrefter jo at holdninger fra de som skal ansette dessverre ofte kan være årsak til dette. Kanskje ligger hovedproblemet med holdninger mer enn kanskje språkkunnskaper og øvrige kvalifikasjoner. Selv i gamle Egypt hadde man ordtaket «Øyet ser det øyet vil se». Altså for 4000 år siden så skjønte de dette. Hva kan så vår kommune gjøre for å forsøke å endre holdningene, og alle vi som er her i tillegg? Det gjøres allerede mye, men flere initiativer til næringslivet bør vurderes. Kanskje kan nettopp Asker kommune vurdere å benytte sin betydelige innkjøpsmakt til å gi signal om at bedrifter med ansatte med innvandrerbakgrunn vil kunne prioriteres som leverandør. Asker kommune er flinke til å ansette medarbeidere med innvandrerbakgrunn. Ikke minst i helse- og omsorgstjenesten ser vi dette. Kanskje det blir plass til enda flere.
videreutvikle samarbeid med frivillige organisasjoner som for eksempel Nakuhel og andre, kanskje en del seniorer og ikke minst de med pedagogisk bakgrunn, kan bidra til språkopplæring og kontakt. Setter vi problemstillingen på hodet og spør oss hva konsekvensen av ikke få innvandrere i arbeid, dette har vært nevnt, så vet vi jo at den er dramatisk. Fattigdom og utenforskap går i ytterste konsekvens i arv med stigmatisering og fare for økende kriminalitet og utenforskap. Den moderate fødselsraten som nå igjen forverres ytterligere vil på sikt kunne fremtvinge et behov for arbeidskraft, import, slik vi har hatt i perioder og som Aftenposten beskriver. Dette kommer og går. Det har vært innvandring i denne verden i alle tider. Det er bare man kalt det noe annet. Det må være viktig å opprettholde, opprette en varig stilling med oppfølgingsansvar for planen med inkludering og mangfold. Man må ha noen til å ta hånd om dette og ta fatt i det. Det er bare en start, det er en prosess, en del av dette. Og dette kan jo være en enorm avkastning hvis vi får gjort noe. Jeg støtter saksfremlegget slik det foreligger, og jeg ber alle representanter her spørre deg selv. Må vi spre dårlige holdninger? De er stort sett kjent. Vi behøver ikke forsterke de ved hver anledning. Takk. Takk skal du ha. Da var det Breivik, og deretter Devan. Et minutt. Ordfører, for å inkludere og integrere så må vi kommunisere. Og for å kommunisere så må vi ha noe å kommunisere om, det vil si å snakke om. Det er ikke alltid like enkelt å starte en samtale med en fremmed hvis vi ikke har noe å relatere samtalen til. Særlig kan det være utfordrende å få til gode samtaler med fremmede mennesker som i tillegg har en annen etnisk og religiøs bakgrunn enn det vi selv har. For de som kommer hit, og særlig dem med flyktningbakgrunn, kan det heller ikke være lett å ta initiativ til samtaler. Når det er språklige og kulturelle barrierer, vil det naturlig nok være en stor utfordring å starte de samtalene som er så viktige for å få i gang integreringen og inkluderingen. Jeg har lyst til å nevne et eksempel på hvordan dette problemet er håndtert og forsøkt løst. I Østre Slidre kommune ble det for et par år siden tatt et initiativ i inkluderingsarbeidet, som jeg synes er et interessant tiltak i all sin enkelthet. Kommunen har utarbeidet et hefte som blir levert til alle husstandene. I dette blir hver enkelt flyktning som har kommet presentert. En side i heftet brukes til hver enkelt person. Foruten bilde og navn blir det fortalt om bakgrunn, utdannelse, yrkeserfaring, fritids- og andre interesser, familiesituasjon, hvor vedkommende bor, hva vedkommende nå gjør, og hva vedkommende har lyst til å gjøre i tiden fremover. Når vi leser presentasjonen, gir det en følelse av å bli litt kjent med disse personene. Og gjennom fotografiet danner vi oss også et visuelt bilde. Med denne bakgrunnsinformasjonen blir det langt enklere å ta kontakt med og ha noe å snakke med vedkommende om. Og når den første praten er tatt, og isen er brutt, som vi sier, er det langt enklere å si hei og ta en prat neste gang vi møtes. Gjennom informasjonen som gis i heftet, om erfaring, bakgrunn og interesser, er det også enklere for mulige arbeidsgivere å ta kontakt. Kanskje noe av dette kan være en idé for oss i Asker også. Jeg synes ellers målsetningen i temaplanen er god, og den ligger opp til gode og riktige satsingsområder i tiden fremover. Takk. Takk skal du ha. Da var det Devan. Et minutt, og så er jeg Myklebust. Et minutt. Takk, ordfører. Jeg
tenkte jeg skulle adressere de to resterende forslagene som kom fra Arbeiderpartiet, så det ble de samme forslagene fra komiteen. Når det gjelder Arbeiderpartiets forslag til nytt punkt 3, så fikk vi i komitemøtet for to uker siden, fikk vi bekreftet at fra administrasjonen at de allerede har iverksatt et arbeid på dette, og vi tror det lite hensiktsmessig å begynne på noe nytt og utvide dette, da det som allerede gjøres fanger opp egentlig et stort antall av de vi bør nå, og vi ønsker heller å se resultatene av dette arbeidet som gjøres nå, før vi pålegger administrasjonen å utvide dette arbeidet. Og når det gjelder nytt punkt 4, så jeg glad for å se at Arbeiderpartiet også støtter utvidet helsekapasitet, men som representanten Meier så fint sa, så det litt som å slå inn åpne dører. Det har seg nemlig slik at ved forrige handlingsprogram, da vi vedtok det, så stilte jo Høyre et verbalforslag om å utvide helsesøsterkapasiteten og skolepsykologkapasiteten. Og den saken jeg saksordfører nå, den kommer i løpet av høsten, så det blir også feil å sette dette punktet inn her igjen. Vi altså ikke uenige i intensjonen, vi bare mener at det ikke riktig sted å behandle dette, og vi mener at disse tingene kommer vi tilbake til også. Takk skal du ha. Da var det Myklebust ett minutt, og deretter Espelin også ett minutt. Ja, ordfører, det gledelig å høre at også Høyre som sitter med arbeid, nei, som sitter i regjeringen tar kampen mot svart arbeid alvorlig. Men det noe slik sånn at det står i statsframlegget at det høyere, langt høyere arbeidsledighet blant arbeidsinnvandrere enn blant resten av befolkningen. Nei, det ikke sånn at alle arbeidsinnvandrere har jobb den dagen de kommer til landet. Veldig ofte så det den enige familien, og de fleste tilfeller så det mannen som har jobb. Og andelen av hjemmeværende kvinner langt høyere blant arbeidsinnvandrere enn resten av befolkningen. Og for å få de kjappere ut i jobb, og slik at Asker kommune i større grad får skatteinntekter, så vil vi foreslå at de får gratis norsk opplæring. Og ungene deltar mindre i barnehage også. Får de i jobb og får flere og lærer de norsk enkelt og greit. Takk skal du ha. Da var det Espelin, ett minutt, og deretter Berger, også ett minutt. Du frafaller, da det Berger ett minutt, og så Bjørnsen. Takk, ordfører. Vil gjerne takke for oppmerksomheten rundt helsesøsterne. Det mye snakk om åpne dører, men jeg tror nok ikke at de helsesøsterne vi har pratet med synes at de dørene åpne nok. De opplever mer stengte dører knyttet til ressurssituasjonen. Og jeg synes det ganske alvorlig, ordfører, at vi får så sterke signaler om en mangelfull ressurssituasjon for å kunne forebygge. Og de signalene tar vi særskilt alvorlig og fremmer derfor forslag om mer ressurser til helsesøsterne i denne saken. Og det jeg var jo inne på de særskilte utfordringene knyttet til ungdom med innvandrerbakgrunn. Og vi opplever at de særskilte utfordringene utgjør en vesentlig del av denne planen, så vi velger derfor å opprettholde forslagene våre. I tillegg så mener vi også at forslag 1, eller forslag 3 og 5 ikke skal inneholde noe som heter vurdere. Vi ganske opptatt av at de trengs ikke å vurderes. Det har blitt vurdert nok, så vi kunne heller tenke oss å ta en votering i salen. Og så har jeg lyst til å minne om at det mangel på helsesøster, spesielt i ungdomsskolen. Det det vi får beskjed om, og det spesielt i ungdomsskolen disse utfordringene oppstår i stort antall. Og derfor så lytter vi da, som sagt, til helsesøsterne og ber om at kommunestyret åpner dørene reelt sett. Takk skal du ha. Da var det Bjørnsen, og så Holmen som siste inntegnet, og så får saksordfører avrunde saken. Ordfører, det viser jo at vi tar dette på alvor i og med at det såpass mange innlegg og gode innlegg, og jeg tror alle har de samme intensjonene om å få til dette her på en veldig god måte. Og det jo ikke minst veldig gledelig når vi vet at det noen utfordringer knyttet til inkludering og mangfold, men den eneste måten vi kan få til å gjøre noe med det jo å stå sammen og jobbe godt med tematikken. Men jeg har lyst til å kommentere det med det, særlig det siste når det gjelder helsesøstre. Jeg synes jo representanten Devan svarte ut på en veldig god måte
alle disse tre punktene fra Arbeiderpartiet med flere sin side. Og det gjentas at det ikke er åpne dører når det gjelder helsesøstre, men det er jo nettopp en sak vi har bestilt, at det kommer en opptrappingsplan nå rett rundt hjørnet. Den er varslet i neste uke eller noe sånt. Og da er det jo nettopp en opptrappingsplan på dette området som vi da skal behandle og bevilge de ressursene som vi da synes er riktige. Sånn at det ikke blir ivaretatt og ikke blir imøtesett, det er jeg faktisk ikke enig i. Så er det sagt. Ellers så tenker jeg at når det gjelder forslaget fra Fremskrittspartiet å stryke dette kulepunkt 2, så er vi nok enige med representanten Meyer fra Venstre at det er jo mål som er beskrevet i temaplanen som er selvstendige mål. Og ja, de kanskje overlapper noe, men det adresserer forskjellige ting. Så vi synes at alle disse tre målene skal stå som mål, så vi er ikke enige i å stryke det. Kanskje i vedtakspunktet så kunne man tenkt seg at ikke det var nødvendig, men det henger liksom sammen dette her. Da. Så vi går ikke for å stryke de hovedmålene nå, og det har jo også vært gjenstand for grundig behandling i komiteen. Og vil slutte meg til at dette er en veldig god plan. Jeg synes saksordfører fremla det også på en veldig, veldig fin måte. Så jeg tror at når vi har landet debatten her nå, så har vi et godt verktøy for videre arbeid. Og det må vi jo huske på. En plan er jo bare en plan. Dette er jo et verktøy for at det skal jobbes godt i fortsettelsen. Takk. Takk skal du ha. Da var det Holmen. Og så kan Mohammed gjøre seg klar til å avrunde. Ordfører, inkludering og mangfold er komplekst. Og jeg er virkelig glad for det flotte arbeidet som gjøres i vår kommune. Og vil også takke for for fremleggelsen av planen og saksordfører av temaplanen. Den gir god innsikt og perspektiv for det videre arbeid. Jeg har selv vært heldig å få jobbe i en hjelpeorganisasjon med utviklingsprosjekter i inn- og utland, og samarbeidet med ulike mennesker, fattige og rik, analfabeter som lærde. Og kanskje et lite råd på veien, ordfører, det å forstå konseptet mangfold, omhandler og erkjenner likheter, men også verdsette ulikheter. En kort fortelling av Selma Lagerlöf kan kanskje være til ettertanke i så måte. Og fortellingen handler om gjeteguttens bønn. En ung gjeter snakker med Gud fra hjertet. Han sier hvor høyt han elsker Gud ved å sammenligne ham med et lam eller en ulv, men uten å tenne lys og uten å legge seg på kne. En dag kommer en lærd mann forbi og får se gjeteren snakke med Gud. Den lærde forklarer gjeteren at det å be er en kunst. Man må tenne lys, folde hender, lese i skriftene og knele. Fra den dagen ber ikke gjeteren mer. En natt får den lærde en drøm hvor en stemme sier: «Vil du virkelig ta fra meg et uskyldig barns drømmer?» Gjeteren var da ikke lærd og kunne ingen vanskelige ord. Men han ba med hjertet sitt. «Og nå savner jeg bønnene hans hver dag.» Den lærde gir seg straks av gårde til gjetegutten og spør om han kan få be for dem begge. «Kjære Gud», sier den lærde, «uten å tenne lys og uten å lese i skriften. Hvis jeg var en gjetegutt, ville jeg snakke til deg fra hjertet mitt, og jeg ville ikke la noen hindre meg, ikke et lam, ikke en ulv og ikke en selvgod gammel mann.» Takk. Takk skal du ha. Da var det saksordfører. Ordfører, jeg ønsker å takke kommunestyret for en god debatt og tilbakemeldinger.
Jeg skrev manuset på nytt, for jeg var ikke helt forberedt på alle de positive tilbakemeldingene I dag. Jeg vil også berømme rådmannen og hans administrasjon for det gode arbeidet de har lagt ned under prosjektperioden. Jeg håper de folkevalgte og vi, folkevalgte og administrasjonen utvikler dette samarbeidet til nye høyder etter hvert. Jeg synes vi har et bevisst forhold til tematikken, og vi I ferd med å vedta en viktig plan. Jeg ønsker de som skal drifte denne planen lykke til videre. Og når det gjelder de forslagene som har kommet opp, så viser det at vi har ulik virkelighetsoppfatning om når det best å fremme forslag. Jeg kommer nok til å støtte forslagene fra Arbeiderpartiet. Og når det gjelder forslagene fra FRP om å stryke kulepunkt, så kommer ikke det til å støttes. Tusen takk. Takk skal du ha. Da debatten ferdig, og vi skal gå til votering. Og da vil jeg ta det punktvis, og så vil jeg også starte med bare å si at vi skal se på denne innledningen som det ble bemerket, hadde noe som burde korrigeres på rekkefølgen og vedtakene som var innledningen til saken, så at det blir helt riktig. Det behøver vi ikke bemerke I vedtaket her, men denne skal jo få en for så vidt ny innledning etter at kommunestyret også har gjort vedtak. Så til punkt 1 så ser jeg jo at ordlyden bør endres litt her, fordi her har man jo, det var en bestilling fra komiteen fram mot kommunestyret som var bakgrunnen for ordlyden der. Så jeg foreslår at det blir temaplan for inkludering og mangfold vedtas slik den foreligger I revidert utgave datert 1.10.18. For det var jo da den utgaven som kom etter at komiteen gjorde sin bestilling. Og da betyr det også at vi legger inn som satsningsområde under punkt 2 et nytt punkt 6 bosetting. For det jo det som da løftet inn I planen. Så blir det riktig. Og så tar vi da de nye forslagene, og da forstår jeg at det forslag til ikke på altså punkt 3, 4 og 5, og at da man forskyver tilsvarende hvis man får gjennomslag for det innstillingens punkt 3 og 4. Så vi går til punkt 1. Det da å vedta temaplan for inkludering og mangfold, slik den foreligger I revidert utgave datert 1.10.2018. Det noe som går imot det? Det enstemmig. Så går vi til punkt 2, og da vil jeg ta opp Fremskrittspartiets forslag om å ta ut kulepunkt 2. Asker en kommune hvor innbyggerne med innvandrerbakgrunn inkludert I arbeids- og samfunnsliv. De som ønsker å ta ut kulepunkt 2 kan vise det. Det fått 5 stemmer. Og da falt. Og så vil jeg ta opp innstillingens punkt 2 med da tillagt satsingsområde 6 bosetting. Det noen som går imot punkt 2 slik det da foreligger? Det enstemmig. Så har vi forslag til nye punkter fra MDG, Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Nytt punkt 3. Asker kommune trapper opp det oppsøkende arbeidet som startet opp på Borgen overfor familier med minoritetsspråklige foreldre for å informere foreldre om muligheter for barnehage til å gjelde alle zoner. De som ønsker å støtte det punktet, nye punkter, kan vise det. Det var 13 stemmer, og da har det falt. Så var det et nytt punkt 4. Helsesøstre har en viktig funksjon I arbeidet med inkludering om å sikres nok ressurser slik de får tid til å være til stede for elevene når det behov for dem. De som ønsker å støtte det som et punkt kan vise det. Da det 14 stemmer. Ja, da det falt. Og så et nytt punkt 5. Rådmannen besett I gang et prøveprosjekt hvor også arbeidsinnvandrere og deres familier tilbys gratis norsk opplæring. Prøveperioden går frem til kommunesammenslåingen. De som ønsker å støtte det viser det. Det var da 13 stemmer. Da det også falt. Så har vi de to gjenværende punktene som innstillingen fra komiteen. Det at rådmannen rapporterer om måloppnåelse og resultater I årsmeldingen. Det utarbeides relevante målindikatorer for hvert av satsningsområdene. Rådmannen vurderer organisering, ressursbruk, kompetanse og utvikling av tjenestene I Nye Asker, slik at de godt koordinert, helhetlige, fremmer læring, mestring og inkludering I arbeidslivet og de øvrige arenaene I samfunnet. Det noen som ønsker å gå imot disse to punktene? Det det ikke. Det da enstemmig vedtatt.
Da saken ferdig behandlet. Vi har fått en temaplan for inkludering og mangfold. Vi skal gå videre til sak nummer 100. Det kunne jo vært et lite jubileum, det. Skal vi se. Det ikke en stor debattsak, vil jeg tro. Det skoleruten for grunnskolen. Enstemmig innstilt fra komité oppvekst. Denne pleier vi å vedta, om ikke som en blåbok, men i alle fall, det ikke store forandringer som gjøres. Vi har disse feriedagene som legges inn, ferieukene. Og det vi ser at det blir en vurdering av hvordan vi skal gjøre det fra 2020, for der har jo fylkene hatt ulike høstferieuker. Nei, vinterferieuker, som vi jo selvfølgelig ikke kan ha i en og samme kommune etter 2020. Men det altså ikke en problemstilling for 2019. Da kan de som ønsker ordet til saken vise det. Myklebust. Ordfører, det som spesielt med dette forslaget, at det ikke skolefri 22. mai, altså dagen etter Kristi himmelfartsdag. Fordi den begrunnelsen i kommentaren var det at det ikke var flere fridager igjen, blant annet på grunn av at det valg. Og i Asker så har elevene fri ved valget. Det hadde ikke i Røyken og Hurum. Og mange andre kommuner klarer å gjennomføre valg samtidig at ungene går på skolen. Så det kan jo være en oppfordring til administrasjonen ved neste gang. Hvis vi hadde lyttet til brukerne, så tror jeg de hadde sagt at de ønsker fri den 22. mai. Jeg er temmelig overbevist om at det vil komme mange søknader om fri, og da er det viktig at vi likebehandler de, at vi har en linje vi holder til, at det ikke skal være noen forskjell på hvilken skole du går på, om du får fri eller ikke får fri 22. mai. Takk. Takk skal du ha. Ingen flere som har ønsket ordet til saken. Skal vi da gå for skoleruten slik den fremlagt? Det gjør vi enstemmig. Så da vet jo alle skolene våre hva de har å forholde seg til fra og med januar. Det greit. Da var det neste sak. Sak 101. Temaplan sykkel. Vi har jo uttalt oss til tilsvarende sykkelplan for Bærum for ikke alt for lenge siden. Og denne legger frem status for sykkelarbeidet frem til i dag. Her legges føringer for det videre arbeidet med innsatsområder og et sett med mål. Her har vi en saksordfører, Bukke Johansen, som vil legge frem saken på vegne av komiteen. Vær så god. Takk, ordfører. Dette blir nok min siste temaplan som saksordfører. Og det er et lite ekstra alvor over dagens fremleggelse, tatt i betraktning de miljø- og mobilitetsutfordringer vi står overfor. De siste dagers vær- og klimauttrykk minner oss om dette. Det har tatt noe tid å få fram denne temaplanen, men når vi først kom i gang, ble det riktig vei i vellinga. Og jeg vil benytte anledningen til å takke saksbehandler og teamet rundt henne for solid innsats og engasjement. Temaplanen har fire innsatsområder. Arealbruk og planlegging, kvalitet på tilbudet, reisevaner og barn og unge. Arealbruk og planlegging omhandler organisering og styrking av kommunens sykkelarbeid. Kvalitet på tilbudet handler om, som er en av hovedgrepene i planen, og legge bedre til rette for økt sykling i kommunen. Gjennom bedre standard på veinettet, bedre vedlikehold og så videre. Men det hjelper ikke å ha gode ambisjoner hvis vi ikke klarer å endre vaner, både hos oss selv, oppvoksende slekter og hele kommunen. Derfor tar vi sikte på gjennom denne planen bedre informasjon, økt motivasjonstiltak og kampanjer. Og ikke minst handler det om å gjøre det tryggere og bedre for den oppvoksende slekt, våre barn og unge, å sykle. Vi ser allerede at det er en utfordring å nå de målene vi har satt oss i forhold til sykkelandel.
Gå utenom, sa bøygen. Men det finns ingen mulighet for å gjøre slik Per Gynt ble fristet til i forhold til denne planen. Kø, kork og kaos alternativet, selv om alle bilene i hele Asker var elektriske. Denne høsten har vist oss dette. Planen har som hovedgrep å se på hvordan vi skal bidra til å øke sykkelandelen for turene under 3 kilometer. Vi har alle et ansvar overfor oss selv, våre barn og våre felles innbyggere å bevege oss mer, både på kortere og noe lengre turer, uten å bruke bil. Tar vi dette ansvaret, vil vi ikke bare oppfylle flere kommunale planer med forbedret egen helse og et bedre nærmiljø. Vi vil også bidra konkret til FNs bærekraftsmål. Planen dere har foran dere er en meget solid plan, som både gjør opp status for det arbeidet som lagt ned de siste årene, men planen peker også fremover med tiltak som viktig for å gjøre nettopp det, det mer attraktivt å sykle i Asker. Det en nasjonal ambisjon, ja faktisk et krav om at økningen av våre reiser, vår mobilitet, skal skje innen kollektiv, sykkel og gang. Dette et krevende mål, og når vi vet at sykkelandelen i Asker ikke vokser, må det et aktivt og fokusert arbeid til. Skal vi nå både det nasjonale kravet og sykkelsplanens ambisiøse ambisjon om en økning i sykkelandelen til 8% fra dagens under 4 i 2026 og hele 12% i 2030. Den høye ambisjonen planen har og det store behovet for et klart overordnet ansvar krever et tydelig grep. Jeg vil derfor på vegne av Venstre fremme følgende tilleggsforslag til rådmannens forslag til vedtak med et nytt punkt 4. Arbeidet for å etablere stillingen som sykkelkoordinator i kommunen påbegynnes umiddelbart og skal være gjennomført senest innen utgangen av første kvartal 2019. Takk. Takk skal du ha. Da ber jeg om at de som ønsker ordet til saken viser det, og så skal jeg notere meg. Og det var mange hold hånden. Det så dunkelt her, og så har jeg briller, så jeg ser. Skal vi se. Alle dere greit, der greit. Lindberg, Kjærlig. Da starter jeg med Lindberg, og deretter Knatten. Ordfører, jeg vil takke saksordfører og rådmann for en god plan som ser langt inn i fremtidens Asker. Det et begrep i dramaturgien som heter «The plot thickens». Fortellingen blir mer kompleks, mer stått på spill, og temaplanen for sykkel tydeliggjør målene og de belønningene som ligger i et mer sykkelvennlig samfunn. Planen viser oss også de store barrierene på veien mot nullvekstmålet og nullutslippssamfunnet i 2050. Belønningene er nærmest selvsagte, bedre luft, bedre støymiljø, bedre helse, bedre samfunn, mer sykkelglede. Barrierene både konkrete og kulturelle. Asker kupert, det regner og snør, vi skal på jobb, ungene skal på skole, vi skal hit og vi skal dit, og svaret oftest bilen. Denne planen skal inngå i all samfunnsplanlegging fremover. I høringsnotatet med rådmannens kommentarer fremhever Statens vegvesen behovet for å tematisere også bilbruken. Rådmannens svar viser den barrieren som oppstår når ulike veieiere ikke synkroniserte, og dette et tema som Kjærhjulp vil ta opp senere i debatten. Ruter tar i samme notat opp en like viktig barriere, ulykkesrisikoen. Planen tar ikke dette opp i eget kapittel som forrige plan gjorde, men har trygg ferdsel som gjennomgående tema. Jeg tror at ulykka både en reell og psykologisk barriere for økt sykkelandel. Nøkkeltallene i nasjonalt at sykkel utgjør 5% av trafikantene og 50% av personskadene. Og jeg håper at dette temaet løftes ytterligere ved rullering. Og det i tråd med Eldrerådets anbefaling. Forskerne mener at det vil komme en safety in number effekt. Dess flere som sykler, dess tryggere blir det. Og det blir færre av de vi tar med døra, bilistene etter hvert. Og vi bygger langsomt en ny kultur for sykling, der elsykkelen blir et viktig tilskudd. Den viktigste barrieren kanskje her i dette rommet. Hvor mye vi villige til å investere i at bygda skal bli sykkelby? At regionalbyen Asker kobler seg sammen med lokalbyen Heggedal med en hovedsykkelvei?
at de 10% som sykler til skolen i dag skal bli til 80 fordi det ikke går an å komme til skolen med bil. At jobbparkeringsplasser skal fjernes og at kommunalt ansatte må trø til for, som forbilde. Det store avgjørelser som skal tas, der vi politikere påfører innbyggerne tap av privilegier i form av nye barrierer for bilen. Komiteen følger opp AIR, altså Asker Idrettsråd, sitt innspill om små steg på den lange veien som en bysykkelordning kan være, og foreslår enstemmig en mulighetsstudie, så et nytt vedtakspunkt vil være det skal gjennomføres en mulighetsstudie av bysykkelordning innen juni 2019. Vi tilslutter oss lista med strakstiltak som planen foreslår, og vi ser med forventning mot bygging av sykkelveinettet og de grønne løsningene som ligger i en ny E18. Det vi snakker om er å bygge en ny infrastruktur og en ny mentalitet. Det vil koste, og det vil ta tid, og planen viser oss kartet mot nullutslippssamfunnet. Det takker vi rådmannen for, og planen bør vedtas. Takk. Takk skal du ha. Da var det Knatten, og så Hillestad. Ja, takk, ordfører. Det skal være attraktivt å sykle i Asker, og det skal oppleves trygt å sykle i Asker, og det skal være raskt å komme fram for syklister, særlig til kollektivknutepunkt. I Asker skal sykkel være et prioritert transportmiddel framfor bil. Hvis vi virkelig mener dette, må syklene og gående prioriteres framfor bilister. Denne prioriteringen må gjelde fra planprosess til gjennomføring. Arealbrukmønstret må bygge opp under kollektivtransporten og infrastrukturen for gange og sykling. I høringsnotatet til temaplanen skriver Statens vegvesen region Øst at alle må trekke i samme retning for at vi skal nå målene som er satt i temaplanen, men hevder at med den bevilgningstakten som til nå har vært gjeldende når det gjelder tiltak rettet mot å bedre forholdene for syklister, vil det ta mange år før sykkelnettet har den ønskede standarden i Asker. Alt for mange år. Antall syklister er som kjent ikke så høyt som Asker kommune og Statens vegvesen ønsker. Hovedgrunnen er at privatbilen står sterkt i Asker og at bilistene er så høyt prioritert i dagens transportsystem. Temaplanen burde med bakgrunn i dette utfordringsbildet inneholdt forslag til hvordan bilbruken kan begrenses. Kultur og holdninger kan og må endres over tid. Fordelene ved sykling må synliggjøres. Potensialet for økt sykkelandel på de korte reisene er stort. Vi er alle enige om at den fysiske utformingen av sykkelveinettet henger nøye sammen med hvor attraktivt det er å være syklist. Separate veianlegg som skiller syklene og gående er viktig på strekninger hvor det er mange fotgjengere. Likedan er senkning av granittkanter der sykkelveien krysser bilvei et stadig tilbakevendende tema. Vi i Asker må gjøre noe med dette, ikke bare snakke om det. Og farget asfalt er det ulike meninger om, men farget asfalt viser tydelig hvor folk skal sykle, slik at bilister kan vise mer respekt for den syklende og redusere hastigheten. Denne temaplanen skal være et arbeidsredskap og skal fungere som en drivkraft i kommunens sykkelarbeid. For å lykkes er det behov for en dedikert ressursperson som skal ha det overordnede ansvaret for denne temaplanen og sikre en helhetlig oppfølging. Nye Asker kommune, som kjent skal tuftes på FNs bærekraftsmål, må ha en sykkelstrategi som skal være et viktig bidrag til å oppnå mer miljøvennlig transport lokalt, bedre miljø i tettstedene og bedre folkehelse gjennom mer fysisk aktivitet. Enkelt og greit. Når dystre klimanyheter dominerer offentligheten, som representanten Bukke Johansen var inne på, får en inntrykk av at verdenssamfunnet er handlingslammet, og at ingenting hjelper, men vi må tenke motsatt. All innsats betyr noe. Vi i Miljøpartiet ser frem til iverksettelse av planen, som skal forhåpentligvis bidra til dramatisk reduksjon av biltrafikken i Asker. Det trengs. Takk skal du ha. Da var det Hillestad. Og deretter Johansen. Ordfører.
Vi skal... Må jeg gå på starten her? Det kom noen gode poenger underveis som vi må ha med oss. Temaplan sykkel, ja. Takk, saksordfører og administrasjon. Vi skal da være med på å legge til rette for bruk av sykkel. Sykkel er ikke noe nytt. Ei hele konflikter mellom syklister og andre trafikanter. På 1800-tallet var det særlig hestene som trengte beskyttelse mot denne skremmende nyvinningen. Det er en leder av Syklistenes Landsforening som har definert sykkel slik. Et fremkomstmiddel med to hjul, hvor hjulene står på linje etter hverandre, hvor balansen opprettholdes av farten fremover, og hvor drivkraften er rytterens muskelkraft. Det er altså dette verktøyet vi skal legge rett til rette for nå. Vi er invitert til å vedta en temaplan, og denne skal vi faktisk også jobbe videre med etter kommunesammenslåingen. Vi ser frem til gjennomføringen av en mulighetsstudie av bysykkelordningen innen juni 2019. En slik ordning vil bidra til å lette trafikksituasjonen gjennom at flere velger kollektivtransport. Det er kommet mange høringsinnspill, 22 i tallet. 9 fra offentlige instanser og 8 fra lag og foreninger, sammen med 5 innspill fra privatpersoner. Det er et tegn på økende interesse for sykling. Vi skal ikke bare legge forholdene til rette for middelaldrende menn i Lykra, men alle trafikanter med denne planen. Og det beste med denne planen, det er jo faktisk at den har en rekke strakstiltak i seg. Det ble jo etterlyst her. Og her er det opplest og vedtatt, hvis vi nå vedtar denne planen, da, at det skal gjennomføres 29 strakstiltak før desember 2019. Og når jeg ser på denne arbeidslisten, så blir jeg, ja, andpusten. Det er svært mange av de som forfaller i desember. Jeg regner med at de starter allerede nå, når vi har vedtatt planen. Opposisjonen har fremmet et forslag til endringsvedtak, som jeg ber om du kan få opp det. Der står det, nå har ikke jeg dette foran meg her direkte, men jeg tar dette vedtaket opp til avstemning. Takk. Det var ikke det, det var forslag. Det må fremmes. Det er fremmet. Det er sendt, ja. Men du fremmer det her og nå. Og det er sendt inn til forslag. Har du ikke fått det? Temaplan. Hvilket vil vi ha? Vi vil ha det fra MDG, AP, Senterpartiet. Forslag til nytt punkt 5. Temaplan sykkel. Aske kommune går i dialog med Akershus fylkeskommune med sikte på å vurdere utvidelse av veibredden av enkelte fylkesveier som inngår i hovedsykkelveinettet for å etablere sykkelfelt med rød asfalt. Der kom det fram. Takk. Da var det Johansen og deretter Igland. Takk, ordføreren. Dette er kvelden for de store og lange debattene. Som representant for FRP, så er det en ting som jeg alltid forsøker å forholde meg til, og det er å gjøre hverdagen for folk i Asker enklest mulig. En enklere hverdag for folk flest. Det er derfor jeg sitter her i dette kommunestyret. Det er en rød tråd i alt vi gjør og alt vi jobber med, og jeg er veldig usikker på om denne planen bidrar til det. Dessverre så får den meg heller til å tenke på Polens utenriksminister, som en anledning skal ha sagt, at samfunnsplanleggingen er alt for viktig til å bli overlatt til vegetarianere og syklister. Mye i denne planen er ytterst problematisk. I motsetning til andre partier, så er også vi faktisk vi er for privatbilen. Vi er for at folk skal kunne kjøre bil. Vi er for bil fordi vi har respekt for og forståelse for at folks hverdag og virkelighet der ute gjør det enklere med bil av og til. Vi er på lag med Askers barnefamilier, og vi forstår at de trenger både veier og bil og parkeringsplasser. De kjører ikke bil for moros skyld. Når jeg hører på representanten Lindberg, så er det nesten så jeg lurer på, tenker at hva skal vi med Rødt i denne salen?
I denne temaplanen så målet at sykkelandelen skal økes til 80% innen 2026 og 12% innen 2030. Når vi ser på andelen barn og unge som går og sykler, så ønsker man 80% innen 2026, eller når det gjelder fritidsaktiviteter, 40%. Andelen skal være like stor, sommer som vinter. Like mange skal kose seg med pedaltråkking I sludd og slaps og pøsregn som I solskinn året rundt. Men dere, vintersykling kommer aldri til å bli en folkesport, uansett hva entusiastene måtte mene og håpe på. Å få en viss prosentandel til å sykle, det haster ikke. Jeg kommer på veldig mange andre ting som haster mye mer å få på plass enn dette. Og hvor mye penger skal vi bruke på å lokke folk til å sykle I all slags vær, på is og holke? Vel, kostnadene knyttet til planen, står det, anslått til å være større enn dagens finansiering. Og da altså ikke kostnader til byggeprosjekter engang tatt med I regnestykket. Det vil si at dagens årlige ramme på 10 mil dekker alt av mindre investeringstiltak, men ikke driftstiltak eller bygging av sykkelveier. Og igjen, jeg kommer på veldig mange andre gode formål som jeg heller vil bruke mye penger på enn dette. Og så heter det videre, for å øke styrken I sykkelarbeidet og anvende bevilgende midler på en god måte, må også faglige ressurser avsettes til arbeidet på alle relevante avdelinger og enheter. For sikkerhets skyld så har vi lagt inn en forutsetning om at dette ikke skal utløse flere skattepengefinansierte kommunale stillingshjemler. Det har vi sagt før, og det kommer til å gjenta I kveld. Så jeg nok litt mer Peer Gynt enn saksordfører. Vi vurderer å stemme mot hele planen, eventuelt å synliggjøre vår motstand mot de verste sidene I form av et protokollat. For eksempel så står det utfordringsbildet. Der har man tall som viser at 47% av husholdningene har en bil, 36% har to biler, og 8% har tilgang på tre eller flere. Og jeg lurer på, hva utfordringen knyttet til det? Noe som kan forklare meg? På overtid? Ja, vi kommer tilbake med en ett minutter, og så fremmer vi eventuelt forslagene våre, eller en protokoll, eller vi stemmer mot planen, men det kommer vi tilbake til. Takk. Takk skal du ha. Da var det Igland, og deretter Kjærulf. Ja, takk, ordfører. Senterpartiet mener at det fremlagte forslaget til temaplan sykkel I all hovedsak en god plan, gitt dagens Asker. Vi tenker da ikke minst på det at det settes mer fokus på korte og lokale sykkelturer, som saksordfører også fremhever I sitt innlegg. Men vi stiller spørsmål ved om ikke en legger seg på et noe I overkant høyt nivå når det gjelder standard, og vil trekke fram følgende forslag til tiltak for å eksemplifisere dette. For eksempel tiltak 2D, sykkelparkering på offentlig målpunkt. Sykkelparkeringen, citat, sykkelparkeringen skal ha høy kvalitet I design og utforming. Tiltak 4C, sykkelparkering ved viktige målpunkt for barn og unge. Der det ikke finnes sykkelparkeringsplasser med tak, skal dette etableres innen 2026. Etter Senterpartiets vurdering det viktigere med tilstrekkelig antall sykkelparkeringsplasser enn at det skal være tak over disse. Om man ser på bruken av sykkelparkeringsplassene med eller uten tak rundt Asker stasjon, tyder mye på at også de som sykler deler den vurderingen. Ta der en tur og se I Lensmannslia, der parkerer syklene altså også inn mot disse trærne for eksempel som står, men så det altså ganske god plass I sykkelhotellet på den andre siden av Asker sentrum. Etter vår vurdering så må vi alltid ha fokus på hvordan vi får mest mulig ut av de ressursene vi setter inn på ulike områder, og I tvil om alle de tiltakene som foreslås I denne planen har det som hovedfokus. I og med at det skal lages en ny sykkelplan etter kommunesammenslåingen om et drøyt år, vil ikke Senterpartiet belemre kommunestyret med nye forslag I denne omgang. Det regner vi med å få god anledning til I neste kommunestyreperiode. I mellomtiden ser vi fram til gjennomføringen av de mange strakstiltakene som skal gjennomføres før kommunesammenslåingen. Det tenker jeg spesielt positivt med denne planen, at det veldig mange konkrete tiltak som også skal gjennomføres innen kort tid. Jeg vil si takk til saksordfører for en innholdsrik og kunnskapsbyggende temaplan for sykkel. Selv om planens levetid utover de nevnte strakstiltakene blir forholdsvis kort. Når vi ser på geografi og bosetting I Ny-Asker,
skjønner vi alle at den nye sykkelplanen vil se ganske annerledes ut enn den vi vedtar i dag. Takk. Takk skal du ha. Da har jeg tegnet Kjærulf, Ellingsen, Røsvik, Hillestad, et minutt, Johansen et minutt, Bønnhoff. Bukker Johansen skal selvfølgelig få avslutte. Kan jeg få lov til å sette strek mens Kjærulf da har ordet nå? Og så kan de som ønsker seg tegne seg. Da gir jeg Kjærulf ordet, og deretter Ellingsen. Ordfører, jeg vil også gjerne takke saksordfører for en god plan, og så vil vi fremme et forslag på vegne av Høyre, som et tilleggspunkt i kapittel 4.6. Og det med utgangspunkt i for så vidt noe av det samme som Arbeiderpartiet har fremmet, behovet for å få en bedre koordinering med fylkeskommunen. Akkurat nå holder vi på å bygge gang- og sykkelvei i Røykenveien. Det en fylkesvei. Fordi det ikke har vært bedre koordinert, så har vi altså i dag noen par eiendommer som får en ganske dårlig løsning, og vi får en ganske stor tilleggskostnad. Vi håper at vi har fremmet dette forslaget og få dette her inn, at vi da passer på hele tiden hver gang vi skal behandle eller planlegge, og hele tiden avsjekke med fylkeskommunen hva det planer på gang- og sykkelvei. For i fylkeskommunen så jobber man veldig målrettet med 10-årsplaner, med utvidelse av gang- og sykkelvei i hele fylket. Så derfor så mener vi at dette her viktig. Så jeg også veldig glad for at Lindberg tok opp den gamle ideen som vi savner i planen. Vi skal ikke fremme noe forslag på det. Men vi savner jo ideen om den korte sykkelveien fra Heggedal til Asker langs med vannet. Vi tenker at der renner vannet pent, der blir det lett å sykle, og der har vært morsomt å få til en egen sykkelvei. Så den ideen skal vi holde ved like. Og til FRP, kanskje vi kan trøste oss med at vinteren på hell, sånn at det kanskje ikke blir så mye vintersykkel, men at det blir sommer- og vårsykling i stedet. Takk. Takk skal du ha. Da strek satt, og jeg har notert også Meier og Lerstein og Bjelke. Har jeg oversett noen? Det har jeg da ikke. Da var det Ellingsen og så Røsvik. Takk, ordfører. Det veldig bra å sykle. Og det flott at kommunen legger til rette for det. Selv jeg som en siste opptelling hadde 6 gamle biler og ingen sykkel, enig i det. Men det må ikke ta helt av når man lager sykkelplan. Da kan fort det beste bli det godes fiende. På side 26 registrerte jeg at anbefalt standard i alle plan- og byggesaker var å legge til rette med sykkelparkering, garderobefasiliteter, sykkelvaskfasiliteter, belysning og planting og materialvalg. Det holder av med et sted å sette fra sykkelen. Det ikke nødvendig å kreve garderobe og sted for å vaske den. Man må lure på om saksordføreren har glemt dusj og bastu. Og hva med kommunale sykkelpumper? Noe for å være opp til privat initiativ. Det krever ikke mer en vaskebøtte og en klut, eventuelt en hageslange for å vaske en sykkel. På side 34, her står det krav om tilrettelegging for bruk av grønn mobilitet med søknad om tilskudd til lag og foreninger. Det helt uholdbart. Bruk gjerne gullrot, men dette bruker pisk. Rådmann kan ikke for alvor mene at man skal knytte kommunale tilskudd til idrettslag avhengig av at folk sykler. Det ikke et idrettslag som bestemmer hvordan brukerne kommer seg til de aktuelle arenaene. Det den enkelte bruker som gjør, og da gjerne på kommunens sykkelveier. Til slutt en liten kjepphest for oss i Nye Asker FAP. Det bygges en sykkelvei langs Røykenveien i Heggedal, og det bra. Helst burde vi ha bygd en ny Røykenvei slik at det enklere å sykle på eksisterende Røykenvei, men det ser dårlig ut. Men hvorfor i all verden skal den nye sykkelveien stoppe ved kommunegrensen og ikke gå helt til Bøveien? Om ett år sitter et nytt kommunestyre her, og da vi ny kommune. Og på Røykensiden av grensen er det ingen utbyggelse. Det bredt nok til å bare legge ut pukk og asfaltere, så får det fin sykkelvei helt til Bøveien. Burde være såpass samarbeid mellom Raske og Røyken at dette blir gjort samtidig. Det mye billigere å ta alt på en gang og ikke vente på en ny sykkelplan for Nye Asker. Du trenger ingen plan for å få de 100 meterne på Røykensiden av grensen. Det bare gjøre det. Da hadde alle som bor i Bødalen fått en litt sykkelvei helt til Heggedal stasjon. Det en del bakker, men det ideelt for elsykkel. Med dagens trafikk på Slemmestadveien og Røykenveien ville vært et utrolig bra tiltak. Og helt til slutt, det hadde også vært veldig greit om syklistene lærte seg å bruke sykkelveiene og ikke innbilde seg at de tiltakere i Tord og Aker Brygge,
å ligge 40 km timen langs Slemmestaden I rushtida. Takk. Takk skal du ha. Da var det Røsvik og deretter Hillestad. Takk, ordfører. Ja, da var det jo godt at FRP avslutta med å foreslå til og med nye sykkelveier, da, som ikke stod på kartet. For jeg skjønte jo når Johansen holdt innlegget at jeg som da vegetarianer og syklist og sitter I bygningsrådet, jeg må jo være åpenbaringen av hans store skrekk. Så men ta det med ro, Johansen, vi skal nok få det til. Og vi hadde, hvis dere ser på et av vedleggene til saken I dag, så hadde jo vi noen oversendelser I bygningsrådet, så det jo kanskje ikke så overraskende at vi I MDG følger dem litt opp. Og grunnen til det at, ja, som Ellingsen sa nå avslutningsvis også, syklister ligger I 40 km I timen langs Slemmestadveien, og det kan være litt irriterende. Til og med min egen leder I Asker MDG sa at han hadde irritert seg over det av og til, som jeg selvfølgelig sa at det sikkert meg han har vært irritert på da. Men dette her har sin årsak, og det jo blant annet det første forslaget vårt, med at man må ha bredere sånn at man kan veiskulder, sånn at man kan merke noe av feltet rødt og få sykkelplass til både sykkel og bil. Men det som når det står I planen at vi skal også kartlegge da standard på sykkelvei, så må det bety noe annet enn å følge sykkelhåndboka til veivesenet. Nå har jo både Oslo og mange andre europeiske byer følger en helt annen standard, så det litt, kanskje lite konkretisert I planen, hvilken standard det vi egentlig snakker om. Og derfor så ønsker vi de oversendelsesforslagene som vi har sendt på e-post nå, der kom de, og legge de ved bare som oversendelse, sånn at man kan tilpasse de, men de hentet direkte fra den nye standarden som fremmes nå på moderne sykkelplanlegging. Og det altså at man får sykkelbane som en del av veibanen, gjerne litt opphøya. Det gjør at syklistene kommer seg frem på forkjørsvei uten å måtte kjøre under og over veibanen. Bratte 90-graders underganger, mange ganger under Røykenveien og Slemstadveien. Det ikke veldig attraktivt. Det tar lang tid, man mister all fart, og man får masse sideveier som skal ut på veien, der man har vikeplikt, og det kanter I veibanen. Sånn at for nettopp å ikke få irritasjon og hindring av buss og diverse, og tungtransport som ikke kommer forbi, så det veldig viktig at vi får det her til. Og derfor det vårt oversendelsesforslag fokuserer på de nye prinsippene for effektiv sykling. Og skille der går da mellom 50 km eller lavere og høyere. Det forskjellig strategi for de to. Så jeg håper at det greit å overlevere det som en oversendelse. Takk. Takk skal du ha. Da var det Hillestad ett minutt, og deretter Johansen ett minutt. Ordfører, det jo interessant at man vurderer å si nei takk til hele sykkelplanen. Svært mange av disse tiltakene her jo et ledd I en større plan å skape gode forhold for barn som skal gå og sykle til skolen I stedet for å bli kjørt av mor og far og pendle frem og tilbake I en 2,5-tons bil, elektrisk eller bensindrevet. Så skal vi erstatte dette med å gå eller sykle. Maksvekt på en sykkel for et barn kanskje 17 kilo. Så det vil I hvert fall ikke vi I vårt parti være med på. Dette med sykkelvei fra Asker til Heggedal kan jo gå langt lenger enn til Heggedal. Bør jo helst gå helt til Røyken og enda lenger enn det. Langt enn lenger. Når det gjelder tiltakene her, så jo svært mange av tiltakene. Det jo å få planen på agendaen og legge til rette slik at man ser sammenhengen her. Og det et svært viktig punkt.
Så det mener vi I vårt parti at vi må være med på, at vi må samarbeide med både nærliggende kommuner, og da I denne sammenheng de nye delene av Asker og Bærum og Lier, slik at det blir mulig å både være transportsyklist og kortreist syklist, for å kalle det det. Takk. Takk skal du ha. Da har jeg Johansen ett minutt, og så har jeg Meier. Ja, takk ordfører. Jeg ba om ett minutt for å få fremmet forslagene våre. Representanten Ellingsen var inne på noe av det, blant annet I forhold til dette med grønn mobilitet, som det så fint heter, men som egentlig betyr at man ikke skal få lov til å kjøre sine barn eller hente dem på trening og fritidsaktiviteter. Det ikke vi med på, for å si det sånn. Og det en rekke andre punkter også som vi fremmer konkret forslag om. Så for å ta utfordringen fra foregående taler, hvis vi får gjennomslag for disse punktene her, og kommunestyret støtter de mest ekstreme utslagene som ligger I planen, så støtter vi planen. Så vi fremmer da disse forslagene, regner med støtte til det, sånn at vi kan samle oss om en enstemmig plan I neste runde. Hvis ikke, så stemmer vi imot. Takk. Takk skal du ha. Da var det Meier, og så Bønhoff. Ordfører, det lett å, hva skal jeg si, politikk og samfunnsutvikling, det jo å ville noen ting. Og når man har en politisk visjon for hva som fungerer for et samfunn, også når det gjelder hvordan vi skal løse våre transportutfordringer, så må man ta noen valg, og man må ha noen visjoner, og man må sette trykk bak visjonene sine. Det I noen innlegg fra denne talerstol blitt nærmest karikert en del av de tiltakene som nevnt I planen, og det som handler om sikkerhet for å henstille sykkel, at det skal være enkelt og praktisk å gjøre, at det skal være tilrettelagt for ulike typer bruk av sykkel, og så videre og så videre. Dette jo ikke foreslått fordi man skal være vanskelig, det foreslått fordi erfaring viser at det gir resultater, og vi jo opptatt av resultater. Og det nettopp det som denne planen legger opp til. Når jeg egentlig ba om å ta og få ordet, så var det litt som medlem av bygningsrådet, fordi at innsatsområdet 1 av de 4 peker jo på behovet for å ha sykkel med I alle reguleringsplaner. Og det som jo litt dilemma når man skal ha på en måte det overordnede kartet foran seg ved bruk av sykkel, så det jo at det, for å øke andelen av sykkel så vi avhengig av at det god flyt. Det må være minste motstandsvei for at vi skal få sykkelandelen opp. Og da gjelder det også at når vi sitter og behandler planer, så må vi ikke bare se på planen og at den I seg selv ivaretar sykkel, men vi må se på hvordan planen fungerer I en helhet. Fordi man sykler jo tross alt gjennom en plan, for å si det sånn, og den helheten vi hele tiden. Vi nødt til å bli flinkere på det, sånn at det ikke blir en sånn klattvis tilnærming hvor hver og en plan tilfredsstiller gang og sykkel, men at det også gir I det store bildet et godt sykkelveinett som øker andelen syklister, som bra for miljøet, som bra for tilgjengeligheten på veiene, som Fremskrittspartiet sikkert også enig I, vil det være en god effekt av at flere sykler, og det bra for folkehelsa. Når det gjelder de konkrete forslagene som foreslått, så støtter vi gjerne MDGs forslag om kontakt med fylkeskommunen, likeledes Høyres forslag fremmet av representanten Kjærulf. Og vi støtter også gjerne oversendelsene fra MDG, og forslagene fra FRP stemmer vi selvfølgelig ikke for. Takk skal du ha. Da var det Bønhoff, og deretter Lerstein. Og den siste da Bjelke, og så det Bukker Johansen som skal få avrunde. Ordfører, jeg forsøker å reflektere litt over Venstres forslag om å ansette en sykkelkoordinator. Ikke det litt tidlig,
sier jeg. Sykle er tross alt en del av hele transportbehovet. Det er 4-5% som sykler. 95% dekker sitt transportbehov på annen måte. Og det å ansette noen nå som skal binde oss i fremtiden, da må jeg nok si jeg heller hadde hatt noen flere skilt som hadde begrenset farten på elsykler og sykler, for de holdt på å kjøre meg ned stadig vekk. Derimot Arbeiderpartiets forslag synes jeg litt om, og vil absolutt anbefale at vi går inn for det. Takk. Takk skal du ha. Da var det Lerstein og deretter Bjelke. Ordfører, temaplan sykkel skal bidra til at flere bruker sykkel i Asker. Jeg sykler mye, men min aldersgruppe er blitt den nye store brukergruppen av elsykler. I saksopplysningene finner jeg ordet elsykkel en gang, sitat, fordelen av elsykkel sin fremmarsj. Norge har etter hvert blitt godt utbygd med ladestasjoner for elbiler. Hva med elsykler? Ser vi til Tyskland, så har tyskerne allerede mer enn 1500 ladestasjoner for elsykler. I Oslo planlegges det ladestasjoner for elsykler drevet med solenergi. Det burde vi også få på plass i Asker. Selv om de fleste nok lader batteriene hjemme eller på jobb, kan ladestasjoner for elsykler åpne for en ny og interessant målgruppe innen turisme, eller som kjærelse utleiesykler fra andre kommuner. Jeg kjører bobil og har så mange bobileiere, elsykler med bobilen. Nye Asker blir en lang og stor kommune. Før kjørte jeg bil hvis jeg skulle til Vollen eller til Hurum. I fremtiden vil jeg bruke elsykkel mer. Å se fjord og fjell fra sykkelsetet er fantastisk, det jeg har gjort hele livet. Like fantastisk kan det bli å se Nye Asker fra sykkelsetet. Elsykkel er god nok for meg når det gjelder folkehelse. Så flere ladestasjoner på elsykkel. Takk skal du ha. Da var det Bjelke. Og så kan saksordfører få oppsummere. Ja, takk ordfører. Ja, det spriker jo litt her i dag med ulike synspunkt, men det er jo sånn som er litt morsomt også. Det er litt forskjell på oss. Asker kommune er en sykkelby, men har egentlig lang vei å sykle før dette kjennetegner kommunen. I dag er sykkelandelen bare 3%. Det er egentlig litt fantastisk lavt. En økt satsing på tilrettelegging for sykkel vil gi både helse- og miljømessige gevinster, og er dermed et godt tiltak for en fremoverlent kommune som Asker og også Nye Asker. For å kunne oppnå en høyere sykkelandel er det viktig at det oppleves som sikkert og trygt å sykle, og at det er god fremkommelighet, og at det er lett å velge sykkel som fremkomstmidler. Denne planen bidrar til å gjøre det. Mange av tiltakene her er tiltak som vil gjøre det enklere, tryggere, bedre å sykle. Men vi kunne gjerne satt oss enda høyere mål. Bærum kommune, som i dag har en sykkelandel omtrent som oss, eller de sier 4%, har satt seg såpass høye mål at de ønsker at andelen skal være 20% i 2030. Det er også målene for byene i gjeldende nasjonal transportplan. Vi har da satt oss 12%. Det er 1% i året, men, og kan oppleves så vanskelig, men er kanskje... Vi burde kanskje satt oss litt høyere mål. Et hovedsykkelveinett som skal tåle en flerdobling av syklister uten at det skal gå på bekostning av fotgjengere, krever noen minimumsløsninger innen opparbeidelse, sammenheng, lokalisering og drift. Derfor kommer punktene i oversendelseforslaget fra MDG og fellesforslaget fra Arbeiderpartiet og MDG, dette med dialog med fylke om utvidelse av veibredden av enkelte fylkesveier, slik at man kan etablere sykkelfelt for å holde gående og syklene, og da spesielt transportsyklistene, litt fra hverandre. For å få til en ønsket endring i folks reisevaner, må vi legge forholdene til rette for endring. Det koster nødvendigvis noen kroner, men slik er det med alle satsingsområder. Og vi snakker ikke om tvang, Fremskrittspartiet. Det er faktisk for å tilrettelegge
for folk flest. Det skal bli lettere å velge samfunnsnyttige løsninger. Takk. Takk skal du ha. Da var det saksordfører som får lov å avslutte debatten. Takk, ordfører. Takk for en spennende og interessant debatt med mange gode innspill. Og jeg mener debatten viser at det er et klart behov for en koordinert og kraftfull innsats. Evalueringen av tilsvarende sykkelarbeid i Oslo med et kommunerevisjon viser nettopp at skal en lykkes, så må en ha en egen stilling for å få gjennomført alle de gode tiltakene. Bærum, som Asker pleier å sammenligne seg ofte med, har en slik sykkelkoordinator, og jeg håper kommunestyret Asker gir oss det samme. Behovet for økt koordinering med fylkeskommunen er jeg helt enig i. Jeg følger utbyggingen i Heggedal hver eneste dag og ser klart behovet for et bedre samarbeid, for et bedre resultat i arbeidet for gang- og sykkelvei. Ja, planen er omfattende og vil koste mer enn bare penger. Og vi må nok endre noen vaner slik representanten Lindberg var inne på, og minner i så måte om den endringen av vårt samfunn som røykeloven gjorde, og alt det spektakle som den røykeloven og som den røykelovens innføring brakte med seg. Jeg forstår at representanten Johansen er i ferd med å la seg friste av bøygen, og har han lest hele Peer Gynt, så vet han ja, litt hvordan det kunne ha gått. Forslaget til representanten Lerstein om elsykkel derimot var meget godt. Jeg ønsker kommunestyret god votering. Takk skal du ha. Jo, det, ja. Ja. Skal vi se, jeg tenkte å ta Fremskrittspartiets forslag først, for det er mest ytterliggående. Du kan ta det derfra, men vi får det opp, og der har vi det. Ja, det blir logisk. Flott, takk skal du ha. Da vil jeg foreslå, for det var da liksom min oppgave som saksordfører avsluttet med, da går vi til, var det lykke til med voteringen du sa? Jeg skal forsøke å veilede oss gjennom. Det er mange forskjellige forslag, og det er også noen oversendelser. Jeg er litt usikker på om reelt sett er oversendelser, for de er ganske konkrete og må nesten tenkes ha vært vurdert i sykkelplanen. Og skal det være en oversendelse, så må det vel være sett opp mot neste plan. Og da er jeg litt usikker på formuleringen. Men la oss starte med det ytterliggående, og det er da Fremskrittspartiets forslag til vedtak. Som jeg forstår fra deres side er, jeg håper å si, enten så går man for det, eller så vil man ikke gå for planen, og da stemmer man heller ikke subsidiært for den. Og da tar jeg opp Fremskrittspartiets konkrete forslag. Det er at temaplanen vedtas med følgende endringer og de kulepunktene som dere har fått gjengitt fra talerstolen og som står på skjermen. De som ønsker å støtte Fremskrittspartiet viser det. Syv stemmer. Da er det falt. Og så vil jeg foreslå da at vi går til innstillingen fra komiteen. Den er fremmet i fire punkter, og så kommer det ned tilleggspunkter som vi kan ta opp punktvis etterpå. Og så må vi ta oversendelsen til slutt. Og da har vi innstilling, det er i punkt 1 at temaplan sykkel 2018-2030 vedtas. Er det noen som ønsker å gå imot det? Da er det mot 5 stemmer, og er vedtatt. Og så punkt 2, etter kommunesammenslåing i 2020 vil det utarbeides en felles sykkelplan. Det tas sikte på en videre rullering hvert fjerde år. Er det noen som går imot det? Det er det ikke, det er enstemmig. Punkt 3, arbeidet med gjennomføring av strakstiltakene startes umiddelbart, kapittel 4-6. Ved store utbyggingsprosjekter skal det fremlegges egen sak med finansieringsplan. Noen som går imot det? Mot 2 stemmer. Punkt 4. Det skal gjennomføres en mulighetsstudie av bysykkelordning innen juni 2019. Er det noen som går imot dette? Det er enstemmig.
Så det fremmet et forslag fra Arbeiderpartiet. Nå må jeg ta det i den rekkefølgen vi har fått det opp her. Det felles forslag fra MDG, Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Asker kommune går i dialog med Akershus fylkeskommune med sikte på å vurdere utvidelse av veibredden av enkelte fylkesvei som inngår i hovedsykkelveinettet for å etablere sykkelfelt med rød asfalt. Det noen som går imot å legge inn det som et ekstra punkt 5? Det det ikke. Det enstemmig. Så har vi et punkt foreslått fra Venstre. Arbeidet for å etablere stillingen som sykkelkoordinator i kommunen påbegynnes umiddelbart og skal være gjennomført senest innen utgangen av første kvartal 2019. De som ønsker å støtte det kan vise det. Da det 8 stemmer, og da det falt. Så det et forslag fra... Var det fra Kjærulf? Et nytt punkt 1G. Det var jeg litt i stuss på. Ja, men da blir det et tilleggspunkt. Ja. Forslag til tillegg i planen til kapittel 6. Ja, ikke dette mer en oversendelse? Ja. Kan vi da rett og slett foreslå at det tas som en oversendelse uten realitetsvotering? Kan kommunestyret være med på det? Ja, men planen oppdateres med, da blir det en bestilling. Planen oppdateres med fylkeskommunens planer for utbedring av gang- og sykkelvei. Samt at bysykkelordningen som skal utredes også tar inn fylkeskommunens ambisjon om et sykkellånekort og elsykkel som utlån som gjelder på tvers av kommuner i Akershus og Oslo. Men det oppdateres i forhold til ny plan? Eller det liksom at vi ikke da ferdige med planen? Vi vet, har jo akkurat vedtatt planen slik den ligger. Ja, jeg vil foreslå at vi sender det over, så får vi det tilbake fra administrasjonen, hvordan vi kan håndtere det. Da oversender vi det uten realitetsvotering. Kan kommunestyret være med på det? Da gjør vi det slik. Så har vi et forslag fra, var det Røsvik? MDG, hvis vi får opp det. Det en oversendelse, men det jo ikke formulert som en oversendelse. Det veldig konkret, og jeg vil jo nesten tro at dette har vært deler av dette har vært drøftet i komiteen og som en del av planen. Så jeg vil anbefale at man må votere over det. Og da at vi kan ta det punktvis. Jeg tror det blir riktig. Asker i likhet med Oslo og en rekke andre europeiske byer innfører en høyere standard enn sykkelhåndboka. Utforming av kryss må inkluderes i planleggen. Dette kunne vært en oversendelse dersom det hadde vært adressert som en vurdering inn mot ny sykkelplan, altså når vi skal lage en ny felles sykkelplan. Men sånn som dette fremmes nå, så vet vi nesten ikke hvordan vi skal håndtere det. Kan vi da legge til en heading? At følgende bes vurderes i arbeidet med ny sykkelplan. Da gjør vi det på den måten. Det da noen som går imot at den oversendes? Da blir det oversendt med det tillegget. Og da tror jeg faktisk vi gjennom alle forslagene. Jeg har ikke sagt det var prøvevotering, så da vi ferdig. Og vi har fått en sykkelplan, vi har fått noen tilleggspunkter, og vi har fått noen innspill også til den nye planen som skal startes på i felles nye Aske fra 2020. Da tror jeg vi tar en pause på et kvarter, og så setter vi møte igjen. Kvart over, stemmer det? Ja.